Hei og velkommen til webinar. Jeg gleder meg ordentlig til i dag. Jeg startet det litt før, for nå har det vært litt sånn, vi har hatt litt ulikt opplegg her, så vanligvis så har webinaret startet av seg selv, og nå var det jeg som måtte starte det. Vi har litt av hvert vi skal gå gjennom i kveld, og jeg gleder meg masse. Men aller først, så jeg ikke snakker for døve ører, kan dere se og høre meg? Nå har jeg foreløpig videoer her, men jeg tenker ganske snart skal ta opp slidesen min her. Skal vi se om jeg får til det. Det gikk jo helt knirkefritt, bankebordet. Litt overtroisk på meg å være, men kan dere se og høre meg? Så det har vært supert. Jeg er så heldig å ha med meg Hanne Einøen, som er veileder og vår trofaste medarbeider på Forfatterskolen siden tidenes morgen, holdt jeg på å si. Som skal vi se, er det person fra Miriam? Jeg ser og hører, ja. Nei, men så bra. Vet du hva? Nå skal jeg ta også allow public chat. Det har jeg ikke gjort, og det er til deg også, Hanne. Så nå, jeg satte det ikke på sånn at dere kunne, må dere egentlig melde meg privat, men nå skal vi se. Morten Fosse, du er der, ja. Public chatten er disabled. Tusen takk, vet du hva? Nå har jeg enablet den. Der falt dere på. Så bra. Og jeg som trodde det begynte så bra, det gjorde ikke det helt tatt. Ok, men da er det der så flott, da. Da tror jeg får jeg Hanne, da ser og hører meg, får jeg Hanne til å slette alle disse her etter hvert. Hanne kommer til å svare på spørsmål underveis, og jeg skal svare helt til slutten. Hun svarer litt sikkert det skal bli for mye på meg, så jeg holder flyten. Jeg har ikke lyst til å, jeg har erfaring, så vet jeg det at jeg funker bedre når jeg får lov til å ta det i et sveip, og vi kommer til det nå. Så velkommen, slik bygger du opp fortellingen. Stans, start holdt jeg på å si, ikke stans. Start midtparti og urk. Til slutt, altså denne berømmelige slutten. Skal jeg bare sjekke at alt er i orden her, så bra. Ok, da går vi bare rett og slett i gang. Aller først får jeg si noe ting, og spar spørsmålene dine til slutt. Jeg kommer til det, men aller først vil jeg si gratulerer og hurra for deg, for du har tatt det første skrittet i riktig retning bare ved å være her. Fordi det er veldig, veldig mange som går rundt og drømmer om å bli forfatter, og ikke gjør noen ting mer, dessverre. Sånn har nok verden gått glipp av en del meget gode historier. Så med det at du er her, det vil si at du har tatt et skritt i riktig retning for deg og forfatterdrømmen din. Kanskje har du gitt ut også noe allerede, men du jobber i hvert fall for å enten begynne å skrive eller fortsette å skrive og realisere forfatterdrømmen. For det aller viktigste steget man tar for å bli forfatter, det er ikke å gå på kurs eller begynne på skole eller legge inn gode vaner med å skrive hver dag. Det er å bestemme seg. Det er som alt mulig annet. Hvis du går og halvtenker at nei, nå må jeg begynne å jogge til uka, eller nei, nå skal jeg begynne å spise litt sunnere og sånn, blir sjelden av med mindre du har bestemt deg, og da kan du legge en plan og sånn. Så det viktigste steget er å bestemme deg. Så hver dag, og det pleier jeg å si til elevene, så si følgende til deg selv, at jeg er en forfatter, eller jeg er på vei til å bli en forfatter, hvis det er litt skummelt å si at man er en forfatter. Og det å være en forfatter, det er ikke en beskyttet titel. Det betyr å forfatte noe. Og kanskje du forfatter nå at du kommer til å bli en utgitt forfatter. Håper det, hvis ikke du er allerede. Ok, da skal jeg bare ta litt fakta her. Ikke noter som en gærning. Vi har egentlig hatt en policy på at vi ikke gir fra oss PowerPointen. Blås i det. Hvis du vil ha PowerPointen, og jeg har også laget et minikurs i skriving, så send en mail til meg. Kristine, du skal få sende det til meg. kristine@forfatterskolen.no, som er min rektors mail, skal presentere meg ganske snart. Og så kommer du til å få PowerPointen av dette minikurset. Og så har jeg også lyst til at du skriver når du har bursdag, og det er en grunn til det. Vi skal trekke tre vinnere fra deg som henger med i webinaret helt til slutt. Så, ja, eller i hvert fall deg som er med på webinaret. Jeg kan ikke sjekke om dere har vært med til slutt, og det står et minikurs i skriving. Jeg skal altså et minikurs i skriving. Så det får dere. Altså, skriv til meg hvis dere vil ha PowerPointen som jeg har her nå, så slipper du å notere som gale. Og hvis dere vil ha dette minikurset om skriving, PowerPointen, og ikke minst husk å skrive når du har født, fødselsdatoen din, og så skal vi trekke tre vinnere som får et, superfint, ja, en liten gave, trenger ikke å røpe det, eller kan være en overraskelse, den er kjempefin, synes jeg. Ok, nå, i stedet for at dette her skal være sånn tørt webinar, hvor jeg presenterer masse PowerPoints
og du på en måte må sette fyrstikker på øynene for ikke å sovne, så skal jeg prøve å ta deg med på en reise som blir blanding av ikke fiksjon og fakta, men som blir en blanding av historier, på en måte, som illustrerer det jeg skal fortelle om, men også med noen harde facts. Så len deg tilbake, legg penn og sånn fra deg, lag deg en kopp te, skjenk deg et glass vin, hva som helst. Det meste er lov i hvert fall disse koronatider. Jeg er i Spania i full karantene. Og bli med på reisen. Ikke skriv det gjerne i mailen til meg. Ikke skriv det her i kommentarfeltet når dere har bursdag. Trenger ikke årstallet heller, men datoen. F.eks. 1. april, 5. juli, 3. august. Hvilken dato du har født. Ikke årstall trenger jeg. Og til mailadressen din. Kristine@forfatterskolen. Sånn. Der går det an. Så. Så hvem er jeg, ja? Det er Mini-Kristine. Her jukser jeg litt på alderen, fordi at jeg er nok ikke 11 her. Jeg tipper at jeg er kanskje 7 eller noe sånt, men det var det eneste barnebildet jeg fant av meg selv her i Spania. Da jeg var 11 år, så var jeg helt bestemt på at jeg ville bli forfatter. Jeg var ikke spesielt glad i å lese, men jeg var ekstremt glad i å skrive historier. Jeg hadde begynt å skrive stiler som læreren leste høyt. Både morsomme stiler og litt mer alvorlige stiler. Dette skal sjekke en bitte liten ting, sa han ja. Og jeg kan ikke huske akkurat øyeblikket, men jeg husker at jeg forsto at jeg hadde evnen til å berøre. Jeg satt i klasserommet, og så jeg at folk lo på de stedene hvor jeg ville de skulle le. Jeg hadde ikke tenkt at jeg ville de skulle le, men der jeg var morsom. Syns jeg sjøl. De satt med tårer i øynene, de ble sinte, de ble engasjerte. Så forsto jeg at jeg hadde evnen til å berøre. Og da kjente jeg at dette er det jeg skal holde på med. Jeg skal formidle og berøre. Jeg tenkte ikke de ordene som barn, men det var det jeg følte på kroppen. Og hva nå? Så gikk jeg hjem til min mor, som er journalist og ikke er forfatter, men hun har vært med i et par antologier, men ikke noe mer enn det. Og hun var helt tydelig på at ok, da kan du ikke sette deg ned og vente på inspirasjon. Da må du rett og slett tenke at dette er en 9-til-4-jobb etter hvert, hvis det er det du skal bli. Og så må du skrive og skrive. Og når ikke du orker å skrive, så må du også fortsette å skrive og presse ordene fram. Og det gjorde jeg. Det var en kjempegod skole for meg som 11-åring. Og jeg hadde voldsomt selvtillit. Jeg var et genierklært enebarn. Som bare tegnet krusedull, så syntes de at det var Picasso neste. Så jeg, og eneste barn på begge sider av familien, og massivt med oppmerksomhet og oppmuntring. Så jeg tenkte at dette her kommer til å gå som fot i hose, for å bruke en klisjé. Og jeg spådde meg selv en lysende forfatterkarriere, veldig tøff i trynet. Og da jeg var 22 år, så syntes jeg at nå var det på tide at nå skulle ikke verden vente mer. Og jeg sendte inn et manuskript som het 'Grusomt gammel'. Jeg syntes tittelen var genial. Var helt sikker på at jeg sendte inn til Cappelen, til Aschehoug, til Gyldendal, til de store forlagene. Og ventet bare på å bli antatt, og at de skulle slåss om min underskrift på den kontrakten. Hvem var så heldige og skulle få meg i stallen? Så jeg satt bare og ventet på å bli genierklært. Jeg tror ikke jeg tok meg bryderiet med å redigere meg selv ordentlig heller. De kom til å se det enorme potensialet jeg hadde. Og sånn gikk det jo ikke i det hele tatt. Det gikk rett i kjelleren og ikke i skrivekjelleren. Og jeg tenkte at jeg kommer aldri til å bli en forfatter. Jeg var altså Det er det største slaget jeg tror jeg, ikke det største slaget, men det er et av de største slagene jeg har hatt. Og jeg ga rett og slett helt opp. Det var helt grusomt. Så alt jeg hadde drømt om og trodde jeg skulle klare helt av meg sjøl, down the drain. Og så, ja, så gikk årene, og jeg ble etter hvert da daglig leder i et datafirma og regnskapsansvarlig sammen med min mann da, min eksmann nå, eller ja, og en han jobbet sammen med. Samtidig som han da ekteskapet raknet. Han ble rusavhengig og tok til slutt livet sitt. Så det var noen forferdelig tunge år. Økonomien var som følge av alt dette her gikk kjempedårlig. Og jeg er utdannet psykoterapeut, for fikk forsiktig med å bruke ord som deprimert, men jeg var nok godt på vei dit og traff bunnen, rett og slett.
Og det var helt grusomt. Da tenkte jeg, sånn som så mange tenker innimellom, at nå er det over. Jeg var 28 år og tenkte at livet er liksom det, ja, jeg kommer ikke til å bli forfatter. Økonomien kommer ikke til å bli bra. Jeg hadde min, ekteskapet var dårlig. Eller jeg var borte. Han var borte. Økonomien og alt var dårlig. Og det er jo det som er så slått med livet. Som, det er jo som en historie i seg selv, at det tar noen sånne voldsomme vendinger. Jeg husker ikke hvor lang tid det gikk, men ikke så veldig lang tid heller. Så plutselig så fikk jeg meg en ny jobb som journalist. Jeg møtte en ny mann. Og plutselig så var det akkurat som alt endret seg rundt andre vei. Jeg tok opp skrivingen, og ikke minst så lærte jeg meg håndverket. Og jeg fortsatte å sende inn. Jeg begynte å få konsulentuttalelser som jeg tok til meg. Jobbet med de. Fortsatte å sende inn og ga meg en veldig oppmuntrende mann da, som jeg fremdeles er godt gift med. Og sendte inn til forlag. Og istedenfor å la meg knekke av nederlagene, så var jeg bestemt på at dette her skulle jeg klare. Og så er det sånn, hva kalles det på norsk? Serendipity. Altså sånn serendipitisk øyeblikk. Men det er altså det som betegner et av favorittbegrepene mine. Berikende øyeblikk i livet der man finner noe man ikke søkte eller så komme. Man leter etter noe og finner noe helt annet. Og jeg hadde jo ikke noe ønske om å bli serieforfatter. Jeg hadde bare lyst til å skrive, eller jeg hadde lyst til å skrive en roman. Og så ble jeg kontaktet av Schibsted som sa nei, vi kan ikke bruke romanen din akkurat sånn som den er. Men vi har lyst til at du skal skrive en serie for oss. Og det tenkte jeg, dette er en sånn sjanse som jeg bare må si ja til. Selv om ikke det var meningen. Tenkte jeg, ok, jeg får bare gjøre det. Og det er jeg ikke lei meg for. Jeg skrev to serier. En fortidsserie, en nåtidsserie. Og lærte enormt mye av det. Å bygge cliffhanger, stort karaktergalleri, skrive på kommando, dramatisere. Jeg har lært meg masse av det som jeg kan i dag. Og jeg tror alle sjangre har noe å lære av hverandre. Ikke minst lærte jeg å bygge opp en historie og holde det store, overordnede plottet og samtidig de små plottene i hver bok. Og så, og det, jeg tror veldig mye av dette her med forfatter, ikke forfatter, har med mentale sperrer å gjøre. Og Rolf Enger, som er lærer på romankurset vårt nå i vår, vært lærer for oss før og på novellekurset, han sier det at den største feilen, dette er kanskje noe av det viktigste jeg sier til deg på webinaret, den største feilen en forfatter kan gjøre, det er at man vil være for flink. Og det er veldig, veldig vanlig nybegynnerfeil. Man skal være flink og vise det man kan. Og da er det et eller annet som skjer med hele energien. Og det var et eller annet med det som slapp da jeg hadde gitt ut den serien. Så hadde jeg behov for, det er så rigid, og så inni rammer så hadde jeg behov for å på en måte utfolde meg mer kreativt. Og så skrev jeg en bok som het 'Due i mørk seg', som var ordentlig beksvart humor. Og ja. Og så, og det var helt som en sånn filmscene i seg sjøl. Så var jeg på jobb, og da var jeg journalist og skrev seriebøker ved siden av. Hadde ja, tre unger hjemme og ja, var hektisk. Og så var jeg på vei ned til undergrunnen til T-banen, og så ringer mannen min og så sier han, du, det har kommet et brev fra Gyldal. Og det er ikke et stort og tykt et, for du vet hvordan det er når du får hele manuset i retur. Det har du sikkert vært med på. De fleste forfattere har det. Nesten alle. Og det var et tynt brev. Og jeg leser, sier jeg. Og på vei inn i T-banen, og akkurat idet han åpner brevet og sier, du, vet du hva? Da blir altså vi brutt av tunnelen. Og jeg var helt panisk med å ringe opp igjen. Og jeg ble bedt til å komme på et møte. Og de syns den var helt sprø, boka. At jeg hadde en forestillingsevne langt over snittet. Hvilket kanskje stemmer bra, men det var nettopp det at jeg hadde skrevet med nerve. Ikke sant? Jeg hadde skrevet den rett fra hjertet, og det var det som gikk inn hos dem. Men de ville likevel at jeg skulle skrive den om. Jeg skrev den om 11 ganger, lærte enormt mye av det også. Og siden det så har det gått slag i slag, eller bok i bok. Jeg skrev masse bøker, jeg har skrevet 30 bøker nå. Og så tok livet nok en vending. Jeg hadde da fått tre barn på 3 år. En bikkje. Jeg hadde startet forfatterskolen, blitt veldig inspirert av at jeg hadde fått til dette selv og skjønt nøyaktig hva var det jeg manglet og trengte i den fasen. Og jeg hadde fikk en sånn aha-opplevelse med hva som skal til for å slå igjennom som forfatter. Og særlig fordi at jeg absolutt ikke er noe litterært geni, som jeg da trodde jeg var. Ikke kjempebelest. Ingen av de tingene der. Så når jeg, en helt vanlig person, kunne klare med bare viljen min å slå igjennom, da måtte jeg kunne lære andre det samme, og jeg visste hva som skulle til. Så jeg startet forfatterskolen. Det var urimelig hektisk. Livet var fullt av kontraster. Og bestevenninnen min, som var som en søster for meg fra vi var 4 år, døde rett etter 40-årsdagen sin.
Og det med, et av de til høyre på det bildet der av oss tre, vi er tre bestevenninner, hun i midten og jeg ene, og så til høyre da Stine som er gått bort. Og mest nysgjerrig, utforskende, modige menneske jeg har visst om. Og jeg tenkte, plutselig så skjønte jeg, fikk et sånt øyeblikk hvor jeg skjønte hvor kort og skjørt livet er. Altså, hun var dødssyk, men likevel fra en dag til en annen så var hun borte. 40 år med hele livet foran seg. Og der løp vi bare rundt og holdt med det ene og andre, og følte at på en måte, og seksåringen min kom hjem og sier at lurte på hvorfor jeg og mannen min var hjemme på en gang. Ja, vi er jo en familie, sier jeg. Ja, men vi trenger jo ikke to av dere. Det er jo bare, vi trenger bare en av dere til å passe oss. Da var jeg sånn, dette går ikke lenger. Så jeg tok en sjefsavgjørelse på at vi dro til Panama, helt på lykke og fromme, uten at vi kunne språket, aldri vært der før. Og der er vi blant palmene og tenker at nå skal i hvert fall ting gå bra. Nå skal vi virkelig finne fram til hverandre. Jeg skal sitte under palmene og veilede elever og skrive bøkene og sånn. Og der gikk jeg rett og slett på trynet igjen, eller vi sammen. Økonomien fikk seg en real knekk. Forfatterskolen, jeg og en annen som drev det sammen, bestemte oss for å skille våre veier akkurat da. Og det var flere kom. Plutselig var det ikke nok å gjøre for meg som journalist og alt dette her. Og det var rett og slett, vi traff bunnen og delte ut alle disse under palmene-bildene og sånn. Og samtidig så, ja, så hadde vi det. Vi hadde det bra, og vi hadde det grusomt på en gang. Men det var selvfølgelig først og fremst på grunn av økonomien at det var sånn. Der satt vi på andre siden av jordkloden, og hva gjør vi nå? Hadde ikke vært for min mor og far, at de sendte penger og sånn, så hadde vi aldri klart oss. Det var det ingen som så. Sånn er det jo ofte at man ikke ser, men sånn var det. Det var kjempetøft. Og ikke minst så tror jeg mange er uforberedt på når du skreller vekk alt. Når du skreller vekk, og det er også interessant med tanke på fiksjon, når du skreller vekk hverdagen og alt som du har i livet ditt, alt det trygge og kjære, og plutselig så møtes du helt nærmest nakne overfor hverandre på andre siden av planeten og skal funke sammen tett. Det er kjempetøft. I dag er jeg glad for det, men da ja, nei, vi gikk ned, rett og slett. Gått ned. Men da kunne jeg igjen bruke det jeg hadde lært som da jeg skulle bli forfatter. At jeg måtte lære meg håndverket når det kom til å drive en skole. Og jeg måtte ta grep hver dag. Ingen er født forretningsgenier, akkurat som ingen er født forfattere. Det handler om de grepene du tar hver eneste dag. Hvilken skole vil jeg skape, og hva måtte til for å få dette til? Akkurat som med romanen. Og i dag, og her er meg, presentasjonen. Så har Forfatterskolen flere tusen elever. Mange av dem har vi hjulpet med å realisere forfatterdrømmen. Vi er på vei til å etablere oss i Sverige. Vi har samarbeid med Cappelen Damm. Vi har fem ansatte, har faste frilansere. Og jeg har skrevet 30 bøker, roman, krim, spenning, dokumentar, selvhjelpsserieroman, som er utgitt på ulike forlag. Gyldendal, Cappelen Damm, Juritzen, Wingborgstad Bjørke, Flux. Og jeg lever av å gjøre det jeg liker aller best, skriver det beste jeg kan, og hjelper andre med å skrive det beste de kan. Så det er i dag. Ok, så hva er det jeg nettopp har gjort, og hvorfor har jeg brukt tid på det? Jo, jeg har fortalt en historie. Framfor å ramse opp CV-en min, så har jeg skapt en historie rundt meg selv. Og det gjorde jeg i går faktisk, på oppfordring. Og jeg tenkte at ja, selvfølgelig, det har jeg aldri gjort før. Og her er det karakter. Her er sånn som jeg har bygget opp historien. Jeg var en karakter, og det er helt sant, så det er sant, så det er sagt. Jeg var en karakter som ville noe. Jeg opplevde hindring for hindring for hindring på den viljen. Noe som skapte drama og konflikt. En initierende hendelse, incident, som det heter på engelsk. Det kan være uenig med meg, men en sånn hendelse som på en måte setter alt i spill, for å si det sånn. Og det var nok, ja, det er kanskje ikke akkurat refusjonen heller som jeg tenker på det. Men jeg tenker på en eller annen måte at det var det som gjorde at at noe endret seg på en måte hos meg. Da skal man være uenig, eller det kan være flere initierende hendelser også. Så mot bunnen, død ektemann, feil jobb, blir ikke utgitt, økonomien havarerer, deprimert. Og så det første klimakset opp igjen, brevet fra Gyldal, der alt endrer seg. Nullpunktet igjen på bunnen i Panama med dårlig økonomi og businessen som havarerer og alt dette her. Og så igjen det andre og største klimakset. Forfatterskolen blir Norges største forfatterskole. Summa summarum, hovedpersonen gjør noe bra for seg selv, lykkelig, pluss gjør noe for andre, dobbelt lykkelig.
god moral, kanskje. Og slutt, men ikke nesten, men ikke helt oppe. Ja. Så det på en måte historien. Og mer konkret her, for å illustrere det, så har jeg gjort to ting. Jeg har skrevet bort det unødige. Har det vært noen gang i en konfirmasjon eller i bryllup eller et eller annet, hvor noen holder en alt for lang tale, eller har dere sittet og hørt på en person som holder en alt, forteller en historie og sitter sånn, var det torsdagen eller fredagen? Nei, det må jo ha vært torsdagen, for det var da jeg skulle til tannlegen. Nei, det var fredagen. Vent litt. Totalt uinteressant om det var torsdag eller fredag, om trikken var blå eller gul, om man gikk på videregående i 1983 i Sogn og Fjordane. Det ikke det vi som tilhørere, seere, lesere eller publikum vil ha. Vi vil ha historien. Vi vil berøres med en historie. Og derfor fortellekunst nettopp en kunst. Der man blant annet skreller bort det unødige. Ikke sant? Og det hele tiden valg å ta når du bygger opp en historie. Det faktisk en berg- og dalbane på toppen der. En ekte, holdt jeg på å si, tegning av en. Og der det, Charlotte, kjempeglad at du har sagt at vi tar spørsmål til slutt. Bare la dem stå og ha, så skal jeg svare deg til slutt der. Men her det går ofte sånn at det går, en historie jo litt som livet selv. Den går opp og ned på denne måten. Og også så, fordi vi har en del konflikter og hindring for vilje og karakter og sånn, så går den også, jeg skal si mer enn etterpå, oppover sånn som dette, ofte litt ned, og så til et klimaks før ting da løser seg, sånn som det gjorde hos meg. Men man må skrølle bort det unødige, og det det mange som ikke forstår, og det ekstra vanskelig faktisk i historien om seg selv, fordi at man ser alt som viktig, for man blir for nærsynt. Så det var litt utfordrende for meg å gjøre det. Bygger opp en historie på en fengende måte. Nå skulle jeg gjøre det raskt og kjapt, så vi skal gå mer inn på fag og sånn etter hvert også. Men jeg har prøvd å ha med det som jeg tenker måtte fenge dere. Jeg har forsøkt å spille på følelser, og med bestvenninnen som var syk, som helt reelt, og med vi som gikk. Altså skulle jeg gått enda mer inn i historien, her var jo oppbyggingen av historien, men skulle jeg fortalt historien om meg, så måtte jeg jo gått inn i enkeltscener og berørt. Det skal vi også snakke litt mer om. Men det var jo det jeg måtte ha gjort da. Men spille på følelser viktig. Og så har jeg fått til å huske noe, for det historiefortelling. Det noe sånn en gang at vi ikke skapt å huske PowerPoint-presentasjoner og sånn spesielt godt. Derfor skal du også få den PowerPointen. Men når vi hører en historie, og særlig hvis vi bare hører en episode, så hjernen vår skapt på den måten at vi setter det i system. Vi begynner å føle noe rundt det, og vi husker det bedre. Og derfor så det så viktig å fortelle historier. Og så dette med karakterutvikling, jeg har vist meg at jeg har vært ytterst feilbarlig, kanskje med andre som ikke vet, og enda mer feilbarlig enn det også, og at jeg også har hatt en utvikling underveis, veldig, veldig grovt overfortalt. Og så dette, men så dette med det store hvordan, med det ekkoene der, ikke sant? Alt historier. Vi har historier overalt, og du har masse historier som verden trenger å høre. Men hvordan formidler du det? Det det store spørsmålet. Hvordan gjør du det? Du vet jo, altså hele problemet at man ikke vet hvordan man skal bygge opp historien, og det der, og nå har vi jo flere tusen elever som sagt, og det gjengangere her, og en av de gjengangerne jeg vet hvordan jeg skal bygge opp historien. Ikke sant? Hvordan skal jeg gjøre det? Du sitter og ser for deg en fantastisk historie, og du går i gang med liv og lyst, og så kommer det et stykke, og så bare, ja, men hvordan skal jeg bygge dette opp? Det som å ha en stein og se for seg figuren inni, men hvordan hugger du den ut? Så du trenger verktøy, og du trenger trening, og du trenger tilbakemelding underveis, som med alt annet. Av en eller annen grunn så mange som at nemlig skriving, det bare faller seg. Det liksom bare å skrive det, og så du ferdig med det. Jeg lurer på om det har det med at det er skrevet skolestil. Jeg vet ikke hvor den oppfatningen kommer fra. Men det på en måte flott at du har det. Men det jo som alt annet, at du kan jo ikke, bare fordi du glad i å stå huggeløs på et bord, så du ikke en snekker. Du nødt til å lære deg håndverket, og jo bedre du blir på det, jo mer kreativ kan du bli etter hvert, jo bedre blir du på det du gjør. Men aller først, så synes jeg det viktig at når vi skal gjøre noe i livet og virkelig gå for drømmen og legge en plan, så det viktig å spørre oss selv om hva som motivasjonen, altså ditt store hvorfor. Det jeg kjempeglad for nå, det hvis vi tar, vi kan ta ett minutt, vi kan prøve å ta tiden her, så gå, ta deg en sluk, aten, rødvin, vannet, hva som helst, og tenk etter, hva ditt store hvorfor? Tenk å dele det her, kan godt dele det med meg i mailen nå, det kjempeglad for hvis du gidder det. Skriv det gjerne ned,
Ett minutt fra nå, for det er klokka 25. Hvorfor vil du bli forfatter? Håper dere skriver. Det er litt tid igjen. At dere iallfall tenker. Der har det gått omtrent et minutt. Bra at noen delte her, og del gjerne i mailen med meg. Men flott at dere deler her for å underholde og bevege andre. Jeg vil uttrykke følelsene mine på en engasjerende, sier Stian. Jeg vil uttrykke følelsene mine på en engasjerende måte. Så flott. Det er helt fantastisk. Her har du et stort hvorfor på begge deler. Og begge deler er riktig. Og på en måte det du sier, Irene, det er at du uttrykker følelsene dine på en engasjerende måte. På den måten så berører leseren akkurat det samme der og Ingeborg. At det er noe av det viktigste dere gjør, det er, og dere heldigvis nevner dere røre og bevege her begge to, for det kommer jeg tilbake til, men det er det som er aller viktigste i historie, det er å bevege leseren. Nå skal vi riktignok snakke mest om å bygge opp en historie her, men jeg skal si litt ned på slutten. Vi forteller om mitt liv slik at andre også ser viktigheten om at man ikke gir opp. Men så bra, Karin, fantastisk, det er jo litt derfor jeg fortalte denne historien her også. Tusen takk skal dere ha, fantastisk. Del gjerne med meg i mail også. Du har så mange gjennomlevde historier, jeg tror andre kan kjenne seg igjen i. Så bra, Lilbeth, og det kan de. Alle har en historie. Gode nyheter. Og det er gjennom tekst jeg utvikler meg, reflekterer over liv og utvikling nettopp. Og skrive er en gedigen vinn-vinn, fordi det er terapeutisk for deg å skrive, og det betyr noe for en annen. Jeg kan ikke tenke meg noe bedre, faktisk. Det er derfor jeg fortsetter å gjøre det. Helt, det er genialt. Gode nyheter. Ingen er født kreative genier. Det handler om å forlate... Nå er det dessverre en bildelaks av å beklage, men det står at det handler om å forvalte det talentet man har så langt man kan. Som med alt annet, så er det det handler om. Alt kan læres, også fortelle en historie. Og det handler også om mengdetrening, som igjen, som alt annet, jo mer du gjør det, jo bedre blir du. Og så handler det om kunsten å skrive dårlig. The first draft of anything is shit. Du må tillate deg selv å skrive dårlig. Hvis du begynner å gruble for mye på hva du skriver, og så begynner du å vurdere deg selv, og sånn har ekstremt mange gode manus gått fløyten. Så det er noen som sier, en forfatter som sier at den første prosessen av det å skrive en bok, det er at forfatteren forteller historien til seg selv, og akkurat sånn er det. Så du må lære deg å skrive dårlig. Det er ingen kunst for meg, men det har vært vanskelig for en del perfeksjonister å gjøre det også. Men det må du øve på. Så handler det om tre ting. Det kommer til gjentatte ganger. Verktøy. Hvilke verktøy skal du bruke når du skal bygge opp en historie? Veiledning. Du trenger å vite om du gjør det riktig eller ikke underveis. Også for din egen syke, holdt jeg på å si, man blir så usikker. Og tre. Du trenger en vennegjeng. Du trenger støtte. Skriving er ensomt. Kan jeg? Kan du? Og du har en unik historie. Din historie har en verdi. Du kan lære deg å fortelle kunsten. Du kan spille på lag med det du står i. Akkurat når ref disse karantenetider er så mange som sliter med å skrive. Jeg har en god venninne, Marit, som også er forfatter. Hun synes det er så vanskelig å skrive nå, for det er plutselig en uro som trekker inn. Og jeg ble dratt ut av mitt, jeg skriver på en farse nå med mørkere undertoner, ble dratt ut av det. Plutselig virket det helt likegyldig. Vel, spill på lag med det som skjer med deg. Hvordan kan du bruke uroen, rastløsheten, din introverte glede, hva som helst som akkurat du føler på? Hvordan kan du bruke det mens du skriver nå? Hvordan kan du lage en historie basert på det? Hvordan kan du bruke følelsene i deg selv? Gjør det beste ut av denne tiden, den er nå. Det er i introvertes tid, vær glad for det. Du kan bygge opp en historie, oppskrift er det, teknikk og øvelse, og sånn gjør du det. Da skal vi gå i gang. Jeg skal bruke noen få eksempler, bare, ikke sånn lange, men bare fra boka mi, Den som elsker deg høyt, den siste boka mi. Som det for øvrig gått veldig bra med, veldig stas med det. Og gå med inn på starten, men først skal jeg se hva dere så er. Det er på tide at jeg gjør noe med alle historiene jeg har i hodet. Ja, Erik. Både de som har skjedd og de fantasiene har laget. Ja, og hvorfor ikke kombinere dem? Genialt. Inspirere og berøre, ja, men mye for meg selv. Ja, men det er flott, Madeleine.
et hjem for deg, et hjem for andre, alt jeg på å si. Bra for deg, bra for andre. Flott, Maylis, du liker å skrive om alt. Bedre blir det ikke. Vigdis, du sier at du har et driv inni deg, kjære Vigdis, som har festet taket. Fantastisk. Akkurat som det er med meg også. Selv om jeg skriver, så vil jeg bare fortsette å skrive. Og Elisabeth sier at det er en tekst jeg utvikler meg, reflekterer over liv og utvikling. Ja, men alt er geniale grunner til å fortsette å skrive. Da har du funnet deres ord for. Så fantastisk. Da går jeg i gang her nå. Planlegge eller ikke planlegge? That's the question. For å bli litt sånn Shakespeare-aktig her. Men altså, jeg kan si med en gang at jeg er ingen planlegger. Jeg vet at det blir så mye bedre hvis jeg planlegger mye. Jeg vet at det blir bedre hvis jeg skriver i Excel-ark absolutt hva som skal skje hver scene, hvis jeg utvikler karakterene så voldsomt at jeg kan lage karakterkort eller ID-kort til dem. Jeg vet på en måte at det er så mye bedre, men jeg får det ikke til. Det tar luven av prosessen, og så orker jeg ikke å skrive historien. Jeg er nødt til å være mer intuitiv og være litt mer det som skjer underveis og sånn. Veldig dumt når man skriver krim. Jeg har skrevet én krim da, og resten og mye romaner. Men likevel fryktelig mye vanskeligere der. Men, og uansett om du er en såkalt plotter eller panser, som det heter, så er det lurt å planlegge litt. Det er det. Og det er mange måter å gjøre det på, heldigvis. Så her må du finne din metode. Men skriving er intuitivt og dermed litt kaotisk. Og i hvert fall når du er ny, så det å planlegge litt er mye smart. Hold hesten i line, ellers kan fantasien løpe løpsk. Fordi, som pleier jeg å si, jeg har voldsom fantasi, men hvis jeg bare lar den løpe i alle retninger, så går det i alle retninger med historien nå. Så jeg må på en måte la den få løpe, men holde den, jeg har jo oppe med hesten en år. Så jeg har den i en sånn slak line, og så løper jeg ved siden av, så jeg har litt orden på den. Jeg lurte å ha noe klart for deg før du starter. Hvorfor vil du formidle denne karakterens historie? Det er også et stort hvorfor. Et av ditt hvorfor, hvorfor vil du fortelle, og dette er karakterens hvorfor. Hva frykter eller drømmer denne personen om? Dette er også viktig, for det handler om de sterke drivkreftene i oss selv. Og jeg snakker om karakteren nå nettopp, fordi dette er viktig. Karakteren skal bære historien på sine skuldre. Hva er det beste som kan skje dette mennesket? Og det verste? Dette er bare eksempler som dere kan bruke. Og så bør det være en bakgrunnshistorie. Der vi trenger ikke å skrive hele biografien. Men det bør være en eller to sterke hendelser som preger, eller som har preget, eller fremdeles preger hovedpersonen. Og det er kjempeviktig. Ikke sant? For eksempel med Dexter, da, for å si det på den måten. Som, jeg bare sier at dere som kommer inn, og at jeg har sagt at vi tar spørsmål til slutt, bare så ikke dere ignorerer det, jeg gjør ikke det. Vi tar det helt til slutt, og Hanne svarer på noe underveis. Men det må være noe som har preget eller preger hovedpersonen, ikke sant? Akkurat som Dexter, som jeg ofte bruker som eksempel. Det er jo filmen likevel, der han, det stadig kommer opp dette her som traumatisk han opplevde i barndommen, som på en måte rettferdiggjør handlingene hans. Han er jo, blir jo en drapsmann. Så det må være et eller annet som preget eller fremdeles preger hovedpersonen. Dere får disse plansjene her. Og så må karakteren ha en sterk vilje. Jeg skal se på selveste Scarlett O'Hara, jeg har tatt av Vinn Sveimen og min favorittkarakter. Jeg har sett den filmen og lest boka mange, mange ganger. Mange blir refusert som føler av flate karakterer. Det er en av de vanligste grunnene til at man blir refusert, og at en historie bare ikke fenger. Så leseren må bli så involvert i karakteren at de må lese videre. En karakter med sterk vilje som er villig til å gå langt, altså det må bestå om livet, og da er det også enkelt å legge inn hindringer for karakteren. Hva om ditten, hva om datten, og sånn skaper du drama og konflikt. Ikke kjed leseren. Og hvis du har en spennende karakter, og helst flere, men i hvert fall en spennende hovedkarakter, da er sjansen mye, mye mindre for at du kjeder leseren. Fie, for eksempel, er den som elsker deg høyt hos meg. Hun var nysgjerrig, journalist og en veldig nysgjerrig personlighet. Ingen far, hennes motivasjon var også å avdekke løgn, fordi hun var løyet for selv, så var dette hennes bakhistorie. Gravid, hun følte en sterk forbindelse med denne kvinnen som var gravid og tok sitt eget liv, og ble etter hvert besatt av å finne løsninger. Så hun har en veldig sterk drivkraft, Fie, som gjør det også logisk for meg at hun nærmest går over lik for å løse dette mysteriet. Og sånn skal det være. Og jo mer Fie har en sterk vilje, jo mer engasjert blir leseren, og jo flere hindringer for den, er lik leseren blir enda mer engasjert. Initierende hendelsen, det incident, det er mye enklere å si det på,
på engelsk, men å si det på norsk. Den store hendelsen, eller den avgjørende hendelsen, kan vi kanskje heller kalle det. Det er ofte noe karakteren vil og har drømt om, men som ikke blir helt som hun eller han har tenkt. Jeg kan tenke meg faktisk at da jeg ble spurt om å, i Star F min historie om å skrive seriebøker, så var det en sånn type hendelse, faktisk. Og dette skaper muligheter for små og store hindringer. Så konflikt er lik oksygen på manusbålet. Uten konflikt dør fortellingen ut. Derfor er det så ekstremt viktig. Jeg kan ikke få stresset det mange ganger nok. At du må ha en sterk karakter som har en sterk vilje, så du får lagt inn konflikter her. Og det betyr ikke at det skal være voldsomt. Det kan være at en person bare ikke vil ut av huset sitt. Kan tenke deg det. En veldig introvert person som i disse koronatider ikke vil ut av, er glad. Tenk deg det, en idé til roman er glad for å være inne i disse karantene, eller for meg karantenetider, ikke kan gå ut, og så blir alt på en måte, du må ut på butikken, folk banker på døra, altså det kan være så mange ting, men det er i hvert fall, det kan bli spennende i seg selv, og også en karakterutvikling, hva skjer når vedkommende plutselig må ut av døra, hva skjer da? For eksempel, Fie ønsker å etterforske noe hun tror er et mord i en spansk landsby. Og denne hendelsen blir da når Fie bestemmer seg for å reise og lyve for mannen sin, og ting ikke blir helt som hun har tenkt. Og viktig, noe må stå på spill. Jo mer risiko, jo større tidspress, det er også viktig. Time urgency, jo mer engasjerende for leser. Og dere får alle disse plansjene, så ikke stress med å sitte og notere. En enkel dramaturgisk oppskrift. Introduksjon av karakteren og hva han eller hun vil. Det består om livet. Den første muligheten og eller utfordringen, denne hendelsen vi pratet om. Flere hindringer underveis, verdivendinger, handlinger og hendelser med positive og negative utfall. Konfliktene bygger seg opp. Nullpunktet, nå klarer jeg ikke mer. Aha, øyeblikk, dette må jeg gjøre. Og så klimakset, forløsning og slutt. Hvis jeg tenker på den historien jeg fortalte om meg selv i begynnelsen, så er det egentlig ganske enkelt å putte denne inn her. Og det kan jo høres veldig sånn statisk ut, nærmest at man bare skal ha liksom en sånn firkant og alt skal puttes på den måten her. Sånn. Men hvis du ser på de aller fleste historier, så har de denne oppbygging på en eller annen måte. Og det er en grunn til vi har fortalt historier på denne måten i tusener av år, nettopp fordi at det er et eller annet med måten, altså både at hjernen vår er vant til å bli fortalt historier på den måten, er noe logisk, vi har det på en måte i oss, men det må hentes fram. Men det er jo ofte akkurat det, ikke sant, at vi har et eller annet menneske vi vet har lyst til et eller annet, det er masse hindringer for at den personen vil det, det skjer noe, og så hele tiden så skjer det noe positivt, negativt, som gjør at vi både heier med personen, blir irritert på personen, engasjerer oss i det mennesket, og også engasjerer oss i livet til en god venn. Og fordi det er en historie, så må det også ha som et musikkstykke, så må det ha en eller annen oppbygging. For hvis det bare går litt sånn flatt hele veien, så er det lett å ramle av på en måte. Så det er jo akkurat det samme som ja, for eksempel et musikkstykke, at det bygger seg opp, og så kommer refrenget, broa, skal si litt om selvdisciplin, Lisbeth, og alt dette her. Så det er på en måte, dette er en sånn enkel dramaturgisk oppskrift, men det kan være veldig greit, akkurat som man begynner en matlaging, å tenke litt på oppskriften de første gangene man skriver, og så kan man heller løse det etter hvert, og da har man det også mer i bakhodet. Jeg kommer tilbake til det etterpå. Viktig, starten må sitte. In media res, kanskje du begynner rett i en handlingsscene, for eksempel, rett inn i handlingen. Kanskje personen sitter på veien og er i ferd med å krasje, for eksempel, eller altså et eller annet rett inn i det, på vei opp til hytta, når de får en eller annen telefon, ja, eller rett inn i en dialog, så går det også an å, og lett kanskje inn i en eller annen konflikt. Det bør jo alltid være en form for konflikt, og med konflikt mener jeg jo ikke krangling, men at det er en eller annen form for drama eller noe på spill. En prolog kanskje, jeg vurderer det nå, for jeg åpner min nyeste roman som jeg skriver på nå ganske sakte, så jeg vurderer faktisk for første gang i mitt liv å ha en, nei det er ikke sant, for når jeg skrev serieromaner så var det ikke sånn, men i alle fall så er det veldig lenge siden jeg har skrevet en prolog, og nå vurderer jeg det, og jeg vurderer det også å gjøre det på en litt annen måte, og du kan få lov til å bryte reglene når du kan dem, men du må kunne dem først. Karakterbeskrivelse, kanskje en eller annen karakter som du ser for deg bare, hva i all verden er dette for et menneske? Og så har du bare innmari lyst til å føle det. Det er en liten mesterstykke hvis du får til det, og følge den personen videre. Jeg hadde jo for eksempel sånn da jeg begynte med Irma Dahl, som er
en roman som jeg har skrevet om en dedikert begravelsesagent. Jeg har skrevet 30 bøker, Charlotte, jeg ser du spør også. Og jeg er også fan av prologer. Ja, det er supert at dere ikke tar spørsmål så lett for å fylle. Jeg skal ta dette her til slutt. Men kjempehyggelig at dere engasjerer. Jeg er superglad for det. Men altså, Irma Dahl, det begynner jo scenen med at hun sitter og krisetelefon, kirkens SOS, jeg har jobbet som det selv. Og det kan jo tilsynelatende, og jeg kan ikke la det gå for langt i hele fra kjede jeg leser, men det begynner tilsynelatende med at hun sitter der og av sitt gode hjerte forsøker å hjelpe de som lurer på at de skal ta livet sitt. Og ganske raskt så skjønner vi det at hun sitter der fordi hun virkelig vil at folk skal ta livet sitt. Hun sitter for mye prat, og etter hvert så er det også fordi at hun vil hjelpe begravelsesbyrået hun jobber for med å få flere seremonier, eller flere lik for å si det rett ut. Og jeg jobbet i begravelsesbyrået på den tiden, og jeg jobbet i kirkens SOS, og jeg hadde to parallelle historier fra de miljøene gående, og plutselig skjønte jeg at jeg kan ta og slå de sammen, og det var et fantastisk øyeblikk. Så mange måter å gjøre det på. Vekk nysgjerrigheten til leseren. Det viktigste av alt at du pirrer nysgjerrigheten. Starten må sitte. Trekk leseren inn i fortellingen og engasjer. Og de 20 første sidene er kjempeviktige. De 4 første er enda viktigere, og alt må sitte fra setning nummer 1. Og så er det midtpartiet, the drama, ja. Det må være konflikt, eller stopper det, det er ingen historie. Ikke sant? Askepott åpningsscene med Askepott, ta på seg kjolen, gå på banen og få prinsen gifte seg. Altså, det er ingen som vil lese en sånn historie. Vi vil på en måte være med på utfordringene og prøvelsene underveis, og nettopp derfor så er det så viktig at det er konflikt. Og det er derfor jeg stresser litt med, jeg kunne gått inn masse på karakterer, og på kursene våre så går vi veldig inn på karakterer, helt spesifikt. Det har jeg ikke tid til nå, det er et helt eget fag eller et helt felt. Men det er så viktig at du har en sterk karakter, og at du har en sterk vilje, for hvis ikke får du ikke laget gode hindringer, da er det ikke noe, hvis ikke karakteren vil noe, hvordan skal du sette noen hindringer da? Da blir det bare bananskall, det har ikke helt samme effekt. Og igjen da, for å bare kaste på det nå, så prøv, det vet man jo at disse, jo mer karakteren gjør, altså mer karakteren er med og gjør handlinger, som har en positiv eller negativ effekt, jo mer engasjerer leseren seg. Mye mer enn vi plutselig karakteren faller over ende fordi det begynner å blåse og sånn. Det er greit nok det, men det der hvor karakteren virkelig gjør et eller annet, så vi går inn i karakteren, så er vi med på en helt annen måte. Tilfeldigheter er vi ikke så glad i. Og tenk suspens når jeg sier spenning, ikke action. Altså når jeg mener ikke at det skal, når jeg sier at det må skje noe. Det er veldig lett å tenke at det må være veldig sånn hesblesende, men det er absolutt ikke det jeg mener. Det kan være nok at det bare vibrerer mellom linjene. Det kan være nok, det er det jeg mener med suspens, men det må være et eller annet som står på spill på en måte. Så hva står på spill? Og for eksempel hos meg, jeg kan begynne å snakke om protagonister og antagonister, men det er jo ofte likevel begrepet vi bruker hvor protagonisten er hovedpersonen, antagonister er motstanden. Og motstanden til Fie for eksempel er morderen selvfølgelig, som ikke vil at dette skal bli løst. De andre kvinnene i landsbyen. Mannen hennes, som ikke vil at hun skal etterforske drapet. Sønnen, som hun må ta seg opp i det hele, så hun faktisk har mindre tid til å holde på etterforskning. Og alkoholen. Fie er i ferd med å bli godt alkoholavhengig. Så det er også en antagonist, det er også en motstand. Så konflikt kan også være at det er konflikt at det kan være en redsel din på en måte som står i veien for deg. Eller noe som slåss mot hverandre innvendig, det er også en konflikt som kan hindre deg. Og så er det dette forferdelige midtpartiet. Nei, det er ikke vi må demotivere sånn, men det er der de fleste sliter. Vi har også et manuskurs gående med Kjersti Steinsbø nå, som er regissør. Og hun er sånn, elsker begynnelsen, ganske glad i slutten, ikke noe glad i midten. Og de færreste er det. Og det er det som ofte er tyngst. Og når det gjelder å skape en... Men det som kan være lurt, hvis man står fast der sånn, og har denne gode karakteren med sterk vilje og sånn, det er å skape scener. Sporadiske, det vi har Tom Egeland som lærer også her, og han, det var han som kom med det tipset her, men han hadde mange flere enn 10, det kan du også ha, men skap flere scener, bare skriv ned sporadiske scener, det kan være en action-scene hvor det er to biler som kjører opp, det kan være en kjærlighet, det kan være en krangel, det kan være dialog, det kan være hva som helst, men skap noen scener, og det som er fascinerende da, det er at både kan du satt dem på plass etter hvert og plutselig komme i gang igjen, men du kan også være en bro over til noe annet. Så Marit Reisch, min gode venninne, hun fortalte det at hun hadde begynt med
beskrev en av høyaksjonscenene, og den ble ikke brukt sånn, men hun kunne bruke deler av den, og så ble den til noe annet. Så, eksempler på hva jeg gjorde for å komme videre. Jeg sto litt fast i den som elsker deg høyt. Jeg ga Fie en upålitelig fortellestemme. Jeg gjorde den alkoholisert, så vi ikke kunne stole helt på det hun sa til leserne eller ikke. Hun hører stemmer gjennom veggen. Mannen reiser fra henne. Sønnen kommer i fare. Noen forsøker å ta livet av henne. Hun blir låst inne på apoteket. Noen legger lapper i postkassen. Det er satanisme i landsbyen. Og noen planter ting i huset hennes og tegner på veggen. Og her kan du nærmest ha research, hva heter det for noe? Ikke research, men brainstorming for deg selv. Hjernestorming, hva heter det for noe? På norsk. Og virkelig boltre deg med alt som kan skje. Vi voksne har blitt mye mindre flinke til å leke oss fram. Så vi sitter og skal skrive det, og det skal være så alvorlig, det skal være så velsket og sånn og sånn, og så glemmer vi å leke. Men det på å skrive på mange måter er en lekende, kreativ prosess i skapefatten, og derfor er det viktig at ikke du blir for streng med deg selv. De aller, aller fleste er alt for strenge med seg selv når de skriver første utkastet. Rable det ned, sier jeg, så lenge du har en slags plan og en god karakter der. Så lek deg fram og tenk på alt som kan skje. Smarte karakterspørsmål, dere skal få disse av meg. Så jeg trenger ikke å, men jeg kan bare ramse det opp fort. Hvorfor er denne karakteren med i akkurat denne scenen? Hvorfor sier eller gjør han dette akkurat nå? Motivasjon og årsak. Hva kan gjøre situasjonen enda mer krevende for karakteren? Utfordre deg selv her. Hva vil gjøre karakteren superglad i denne situasjonen? Eller sint, eller frustrert, eller lei seg? Hvem kan være en sidekick eller motstander i denne situasjonen? Skal synsvinkelen være hos karakteren, eller bør leseren se karakteren gjennom noen andres øyne? Hvordan kan du vise hva karakteren føler uten å si det? Dette er show not tell, som jeg også går ganske i dybden på kurset. Kjempeviktig. Er personen redd? Dropp å si det rett ut. Vis det på alle mulige andre måter, og sånn lever vi oss inn i det. Sånn tolker vi og lever oss inn i det. Hva forteller denne hendelsen eller scenen om karakteren? Så det skal du absolutt ikke sitte og gjøre hver gang, men hvis du står fast, så kan det være lurt. Og i hvert fall... du lurer på hva som skal med eller ikke. Hva gjør du når det... jeg skal se deg og spurt litt til Charlotte om barne- og ungdomslitteratur. Jeg skal ta det til slutt. Vi har jo egne barnebokkurs på skolen, men jeg skal si litt om dette på. Men oppbyggingen her, dette er jo grunn... Dette er jo grunn... Hva heter det for noe? Grunnkunnskap i fortelleteknikk. Så det er enkelte forskjeller, ja, når man skriver for barne- og ungdom, men det er likevel grunnleggende er der. Hva gjør du når du stopper opp? Fortsett å skrive. Ikke se på den tomme skjermen. Finns ikke mer demotiverende. Skriv på noe annet, eller begynn på et eller annet manus. Bare for å gjøre noe annet. Ofte så låser vi oss veldig. Sett deg deadlines. Vær streng. Som journalist er jeg veldig vant til å være selvgående som freelancer. Og gjør ulike øvelser. Og det tror jeg dette her er altså så... Ja, dere får powerslidesene. Send meg en mail. Jeg skal skrive fort her. At hvis dere vil ha PowerPoint-slidesene, og så har jeg også laget en PDF til dere med et minikurs til skriving, og dere er med i trekningen om premier også, det er de som er med da til slutt, jeg skal gjenta det da, så skriv til meg her, skal dere få slidesene. God teknikker hvis det låser seg, og det her er altså, skriv med venstre hånd, skriv med høyre hånd, skriv blinde, gå på en ny måte, lek deg med språket, åpne opp nye baner i hjernen, fordi at det er faktisk ganske undervurdert dette her. Vi låser oss mer og mer. Det er derfor vi voksne, vi snakker med mange flere klisjeer enn det barn gjør. Og vi tenker mer og mer firkantet eller rigid. Og det er noe av det som du må utfordre deg selv på som forfatter. Vi har hatt noen fantastiske webinarer på skolen med Sofus Greven som er helt rå på det der. Men det handler faktisk, han sier, det handler ikke om å gå inn i språket, det handler om å gå ut av språket, altså det språket er blitt av for. Og sånn handler det om å bygge opp en historie. Du har oppskriften, du vet på en måte hvor du skal, men underveis alt hva som skal skje, det er der du må være kreativ. Og da kan du bruke sånne typiske metoder som det. Inspirere deg selv med musikk, tegning, film, tur, bøker, alt som inspirerer deg. Det er viktig at når du på en måte du gir mye ut når du skriver, så må du også ha påfyll inn da, for å si det sånn. Gjør noe nytt, øv deg på å ta inn alt som et barn, noter ned, i stedet for å bare si skall som et aspeløv, jeg var iskall på hendene, altså alt dette vi er så vant til å tenke at vi har følt så mange ganger, vi vet det og lest det. Øv deg på å ta inn verden på nytt som et barn mens du skriver. Skriv før stola står opp, og du enda er i drømmeland, som Herbjørn Kråkvik, åtte jeg på å si, Herbjørn Vassmo.
Smak på sukker, lukt på et blad, hør på gammel jazz, sett deg selv i gang, jeg glemmer aldri, prikk, prikk, prikk. Ikke sammenlign deg. Stillhet, inn i deg selv, mediter, alt du kan for å få deg selv videre i denne fasen her. Skal vi se, jeg vil bare si et eller annet du sa, hvis jeg skal svare et eller annet der. Ja, ikke glem miljø i boka, den er den som elsker deg høyt, som jeg skrev nå sist. Noe av det beste jeg har lest med miljøet som skapt suspens. Ikke minst det underliggende usakte som virrer mellom karakterene. Det er jeg veldig glad for, Vigdis. Jeg har ikke så mye, tusen takk, har ikke så mye tid til å gå inn på akkurat dette her nå, men det gjør vi jo i kursene våre så godt vi kan. Men det er akkurat dette her, det ligger så mye spenning i det usakte. Også det vi ikke sier. Helt riktig. Og det er også en treningssak å skrive, så leseren kan lese mellom linjene. Alle som vil ha PDF og PowerPoint, trenger ikke å si det her. Send meg kristine@forfatterskolen.no og så skriv når du har bursdag. Ikke årstall, men for eksempel 4. august, 3. juli, et eller annet sånt nå, så er det med trekning om 3 kjempefine premier. Viktig, dette kan være en tung prosess etter midtpartiet. Det kan være mye oppoverbakke, skrivesperre, kaos, og derfor så må du innbilde deg selv at du er verdens beste forfatter. Det er du faktisk bare nødt for. Igjen råd fra Tom Egeland, men ganske så genialt. Han sier det hver gang at dette her blir, jeg er verdens beste forfatter, dette blir verdens beste bok. Du er nødt til å innbilde deg selv det. Se på den knyttneven der. Den må du på en måte bare punch. Jeg vet ikke hvor du skal punche den, ut i lufta kanskje. Jeg og Melina har en sånn god et sånt ordspråk som heter mesterverk eller makkverk. Vi synes det er mesterverk når vi begynner å skrive, og etter hvert så går det mer og mer. Makkverksalarmen begynner å ringe. Og det er fordi at indre kritikere og sabotører dukker opp. Det gjør det hos absolutt alle, ikke bare deg som har forfatterspire, men også erfarne forfattere. Forskjellen er kanskje at vi vet bedre hva vi skal gjøre med den, for vi har blitt så vant til den. Vi jobber masse med det på skolen. Og det er viktig å spørre seg, tør du å lykkes? Det er mange som ikke tør å satse. De er redde for å lykkes, de er redde for å satse på drømmen. Det er også noe du kan spørre deg tillit til de største, til litt store hvorfor. Nå skal vi ikke ta et nytt minutt på det, for når tida flyr, men spør deg selv om det er tør du å lykkes som forfatter. Det er viktig. Kanskje du skal finne deg en pilotleser eller en samskriver. Vi har et helt unikt system på skolen der man både kan skrive og finne pilotlesere som skal passe perfekt for akkurat ditt manus og kan lese andres manus også. Og prøv å ikke vurdere deg selv i denne prosessen. Det er altså akkurat når du leker deg fram og bygger opp historien, så bør du ikke vurdere for mye, men bare rett og slett ha håndverk i bakgrunnen med hvordan er det du skal bygge det opp, og så bare skrive fritt. Og les gjerne en dårlig bok. Det er så mange som snakker om, og at man skal lese gode bøker og sånn, jeg sier les flere dårlige bøker, og få selvtillit til å tenke at du kan gjøre det bedre. Og jeg går nesten opp underveis, se her, den har jo solgt kjempebra, er i andre opplag nå, og fikk 5 i Dagbladet og 5 i VG, helt fantastisk. Jeg ga nesten underveis denne boka, tenk om jeg hadde gjort det. Jeg følte ikke at jeg hadde noe motiv, jeg synes ikke det ble godt nok plott, jeg synes språket var platt, jeg var ikke fornøyd med karakterene. Greia er at du ser det ikke selv. Det er derfor Stephen King kastet debutmanuset sitt i søpla, kona plukket det opp og sa at det her skal du sende inn. Han synes det var elendig. Vi kan ikke vurdere oss selv. Og så har du så rett for å tro på den stemmen i hodet også, som sier at nei, det er ikke bra nok, eller det er sånn og sånn og sånn og sånn. Men den stemmen i hodet er ikke en sannhet. Det er bare en stemme. Det er ikke en sannhet. Det er bare tanker. Så det er liksom en teknikk som du kan lære deg å observere hos deg selv, og det hjelper å vite at det er normalt for absolutt alle. Dere tror kanskje jeg bare sitter etter 30 bøker og skriver og sier her. Ikke det helt tatt. Jeg er like usikker hver eneste gang jeg skriver, men det liker jeg også. Respekt for oppgaven, og så er det det som er gøy. At det kan gi alt hver gang, at ikke man kan gjøre noe med venstrehånda. Så hva gjør du? Stol på at alt ligger der. Det mener jeg bestemt. Stol på at historien din er der, det er noe du skal børste støva. Det er veldig lett å begynne å pushe seg selv alt for hardt. Men det er mye bedre å tenke at det ligger der, jeg skal bare hente det fram. Rest deg videre, eller ta en kort og tidsbestemt pust i bakken. Ikke for lenge. Du blir fort rusten og mister farten og mister kontakten med karakterene. Så det bør være en kort og tidsbestemt pause. Husk ideen, motivasjonen, intensjonen din. Finn fram begeistringsnotatet. Kanskje du har et sånt begeistringsnotat. Dette er hvorfor det er ditt. Søren heller, det er jo det du skal henge opp. Derfor vil jeg bli forfatter. Heng opp det et sted, og så husker du det. Og også når du begynner å skrive romanen din, skriv gjerne et hvorfor det er. Hvorfor vil du formidle denne historien
historien, eller fortelle denne karakterens historie, og heng det opp så du husker det underveis, for det er lett å glemme. Du mister motet, for det kommer du til å gjøre. Men da må man bare opp på hesten igjen. Og kanskje trenger du en pilotleser, en redaktør, skrive et synopsis, eller igjen tenk at dette her er verdens beste bok. Vi skal snakke, det sa jeg også i begynnelsen, eller det skrev jeg, men jeg tror ikke jeg sa det, jeg skal snakke 2 minutter om høsten, nei, vårens store romankurs også. Nå skal jeg først ta denne her. Jeg kommer til dette her, nå må jeg prøve å gjøre ting i riktig rekkefølge her. Men vi skal snakke også nemlig mer om hvilke utfordringer som typisk dukker opp underveis, og hvordan du skal bygge opp historien, og hvordan du løser den. Og så skal du få noen knallgode tips av meg, håper jeg. Når det ender den her, hvor lang skal en roman være? Det er det utrolig mange som spør om. Når skal jeg avslutte? Og da sier jeg, en roman skal være så lang som historien krever. Det er for at jeg skjønner at det er vanskelig, jeg skjønner spørsmålet, og jeg spør meg selv ofte om det selv også, men det blir litt sånn som hvor mye veier en fisk. Ikke sant? Det er på en måte ikke noe, det er kjempebra bøker som er så tjukke, spesialitetens historie, som jeg leser nå, og så leser jeg Albert Camus, Den fremmede, jeg leser faktisk ikke Pesten eller hva den heter, men den er så tynn. Og er den ene noe bedre enn den andre? Ja, det kan man jo være enig eller enig om, men greia er det at de er gode på hver sin måte. Mm. Skal det være en serie? Skal du holde noe åpent som jeg har gjort altså, serie jeg vant av skal det være cliffhanger. Jeg laget jo en litt åpen slutt med Fie, den som elsker deg høyt. Jeg sluttet til avsluttet historien. Det skal man, det bør man gjøre i en krim. Der har du noen sjangerforventninger. Som leseren kan bli ganske grinte. Noen har ikke nok ignorert dem, men det har ikke blitt godt tatt imot. Ikke alle i hvert fall. Men jeg hadde en sånn liten cliffhanger med at Pi skal til Panama, så du kan bare ha en sånn liten setning på at de vet at det kommer noe. Og så er det noe med å samle opp løse tråder, det forventer faktisk leseren. Og ikke minst, det skal vi, har vi ikke tid til å prate om her, men det går vi også grunnig inn på ved kursene våre, etter å redigere seg selv og språkvask, eller perfeksjonere språk og sånn. Og ikke minst tenke på hva slags type bok er det du skriver. Ikke sant? Hvem vil du være? Vil du være Albert Camus eller Bjørneboe der? Vil du skrive en lang kronike og ta på seg? Eller vil du bare ha en sånn liten tidsaktuell bok nå, for eksempel? Så det er ikke noe ordentlig svar på det. Men det er viktig å reflektere litt over slutten, og slutten kan være veldig vanskelig. Jeg slet veldig med Irma Dahl, når jeg skulle runde av der lenge. Og det hjalp meg å tenke på at vet du hva, slutten er der, den bare ligger der. Men det ble nok også litt, altså den ble slukket, men den ble åpen. Veldig ofte spørs folk meg etterpå når jeg skrev til Skyggen av store trær, innlandset til Irma Dahl, Den som elsker høyt, blir det flere bøker? Og Den som elsker det høyt, så har jeg vel lagt opp til det. Men i de andre så har jeg sagt at nei, det tror jeg ikke, for jeg er litt sånn, når jeg er ferdig med det universet, så er jeg ferdig med det. Men jeg liker å holde en litt åpen slutt. Altså at ikke det bare er fiolinmusikk og alle leder lykkelig alle sine dager. Det er veldig fint om slutt, det er litt overraskende også. Når leseren har hengt med hele meg, så man liksom ikke hele tiden vet hva det går om, at en liten overraskelse, kanskje en liten twist eller bare et eller annet. Og også at den selvfølgelig er logisk, det må være troverdig. Det verste som finnes er plutselig at det faller noen ned fra himmelen og løser alt sammen. Det er ikke troverdig. Det er ganske sånn, da kan leseren føle seg snytt. Da kan du ha mistet en leser, for han har hengt med deg hele veien. Du har inngått en pakt om at dette skal du, er en reiseleder som har fått med deg leseren på den reisen, og så bare finner du på en enkel slutt. Ikke gjør det. Og selvfølgelig, jo mer du klarer å berøre emosjonelt, jo mer vil leseren huske boka, og også hvis det er en litt åpen slutt, for eksempel Tatt av vinden da, for å bruke det eksempelet her nå, siden vi hadde Skarlet og Hara. Så jeg tror det var sånn at forfatteren faktisk hadde tenkt å gjøre slutten litt mer omfattende, men det var noen vi ikke rakk eller noe sånt, og dermed har det blitt en litt åpen slutt. Og det vet man jo også at, og jeg er jo utdannet gestaltterapeut, og der vet vi har noe som heter åpne gestalter, at vi mennesker prøver alltid å lukke alt selv, vi vil liksom lukke gestaltene, og når vi ikke får gjort det, så husker vi det mye, mye bedre. Så det er jo et triks som man kan bruke når man skriver bøker, faktisk. Jeg prøver å gjøre det, ikke si det til noen. Og i krim så er det litt andre regler som jeg snakket om i sted. Og så kan man tenke der også, ofte når man snakker, vi har jo egne diktkurs også, poesi, jo da snakker mye om å stryke siste setning. Ikke alltid, men man kan prøve å stryke setninger. Siste setninger, det kan man kanskje gjøre her også. Stryke noen setninger, hvordan blir slutten scenen ut da? Rase litt igjen, men eksperimentere deg fram. Nå, etter dette skal jeg snakke om litt sånn typiske utfordringer. Noen få som kan dukke opp underveis, som du garantert vil kjenne deg inn i, og hvordan du skal løse dem, og ikke minst gi noen gode tips.
Men aller først nå så skal jeg rase gjennom. Tida flyr fra oss. 2 minutter, kanskje bitte litt lenger. Vi får se om høstens store romankurs. Nå skal jeg se om jeg får til dette her også. Skal vi se. Hvorfor forsvinner ikke den? Det er sånn, det kan vi hekke av det. Jeg skal jo dele... Vent litt. Sånn, jeg turte jeg gjør noe. Skal vi se. Nå legger jeg denne ut. Skal vi se et lite øyeblikk her nå. Der tror jeg den... Nei, det gjorde den ikke. Vent, jeg prøver meg en gang til. Skal vi se. Lite har bitte litt grann tålmodighet med meg. Skal vi se. Sånn, tenker jeg. Da tror jeg det skal være. Der kommer den, ja. Men jeg har altså, som jeg snakket med, så jeg kommer til å si, heng med meg, for jeg kommer til å si litt om, altså kommer ikke bare til å snakke om kurset, men det fletter seg inn litt naturlig om skriving her også, og hva jeg tenker er viktig. Så jeg skapte jo, som jeg fortalte i sted, så skapte jeg skolen jeg selv ville ha. Jeg tror jeg skal ta litt den her nå, så jeg ser, så kan jeg heller ta, så klikker den på den etterpå. Så da jeg var usikker og frustrert og flerefusert, så ønsket jeg meg altså en shortcut til å bli forfatter. Jeg skal være helt ærlig. Jeg orket ikke tanke på å skulle gå og ta litt hvitt i flere år, eller å skulle pløye gjennom 50 000 bøker. Jeg ville ha på en måte en sånn god shortcut til å bli forfatter. Og så var jeg også ganske lei. Jeg gikk noen sånne høytsvevende skrivekurs, men jeg tenkte at ja, det er mulig å utvikle meg som leser, men jeg har på en måte, jeg hadde sterkt ønske om å bli forfatter, og hadde ikke lyst til å bruke 50 år på det. Så jeg ville ha konkret kunnskap som jeg kunne bruke til å skrive mitt manus. Jeg ville ha veiledning underveis, gjør jeg det riktig, og jeg ville ha støtte. Skriving er ensomt. Så det var det som jeg tenkte at dette skal mine elever få. Så har jeg tatt noen år å perfeksjonere det selvfølgelig, men ja, nå føler jeg godt på plass og ser gjennom ute til elever at formelen virker. Så kursene våre inneholder nettopp denne pakken som vi gjennom flere år har utviklet og justert, som skal bli en slags formel da, for at du skal lykkes. Jeg liker godt det ordet. Vi har gjort mer enn å stå og eksperimentere med rosa, grønt og puff. Altså. Lære av skrivehåndverket, det er viktig. 10 moduler med alt du trenger om å skape karakterer, bruke litterære virkemidler, bygge opp historien, redigere deg selv, forbedre språket, øvelse, videoer og tekstmateriale, et helt års tilgang med mulighet for forlengelse, så du kan ta det i ditt tempo. Så det går altså 10 ukers intensivkurs, men du har et helt år på å ta det. Tilbakemelding på rød tråd, et eget skjema med våre profesjonelle redaktører gir ut skjema, så du ikke skriver i alle retninger, og det får du tidlig i prosessen, og det fant vi også ut var lurt. For hvis ikke så har man et tendens til å begynne i alle mulige retninger, men da får du på en måte en profesjonell tilbakemelding. Er du på rett vei? Er dette noe? Uten at du trenger å skrive og plotte inn i Excel-ark, men bare de aller, aller viktigste spørsmålene som du bør stille deg selv. Og så har vi også profesjonelle og erfarne redaktører som har jobbet i alt fra Cappelen Damm til Aschehoug, som virkelig er proffe. De har brukt lang tid på å stille gjennom nåløyet, for de skal gi tilbakemelding og veiledning som du kan bruke til noe konkret i skriveprosessen. Så de skal ikke bare si at dette var bra, dette var ikke bra, som veldig mange redaktører gjør. De går inn, de forteller hva de mener du bør gjøre annerledes med teksten din, og hvorfor du bør gjøre det med konkrete eksempler i margen, og også fortelle deg hva som er bra, hva funker, og hvorfor funker det. Og hvis ikke, så sitter du og been there mange ganger, og stryker ting som er bra. For det er det som er problemet når du sitter og skriver, at er dette bra eller er det ikke bra. Og så får du medlemskap i lukket skrivegruppe med andre kursdeltagere, lærere og oss, forfatterskolens team, der Hanne er i spissen, fantastiske veilederen som er med her og svarer på spørsmål. Vi heier deg fram og samskriver litt av hvert. Tilgang til vårt unike pilotlesesystem, der du som elev blir premiumbruker, altså pilotskriver og pilotleser, som er et unikt system der du skriver, holder orden på karakterene dine, oppbygging av historien, med scener, og der du kan legge ut manuset hvis du vil, og få pilotlesere som du godkjenner, som er spesielt for ditt manus. Og det å lese andres manus, og det å få sitt manus vurdert av andre, det er gull verdt. Det er en grunn til at de gjør det på absolutt alle forfatterskoler, Aschehoug, Skrivekunstakademien, så der er det, det er det de gjør mye, det er det man også lærer mye av, så det har vi også hos oss. Som alt skjer online. Inspirasjon, hver mandag og onsdag kommer det kjente, altså først om hver onsdager og så blir det mandager til høsten, så kommer det kjente forfattere og redaktører som gir verdifulle tips, holder foredrag om skriveemner, du bestemmer, og svarer på spørsmål. Og på dette kurset har jeg fått med meg fantastisk inspirerende Gro Dahle, som jo er ja, en av de beste kursholderne definitivt i landet, og inspirasjon på to bein, og et ja, fantastisk helt leksikon av kunnskap. Rolf Enger, som er lærer på skrivekunstøkonomi, og sitter også i, som leder for det Kulturrådet, eller hva heter det, litterære råd,
som plukker ut hvilke bøker som skal ut i bibliotekordningen blant annet, og Fantastiske Marie og Bær, med fare for at det blir for mye superlativer, som jo er en voksende stjerne som er helt rå på dette her med å skrive dialoger og relasjoner og karakterer. Så du skal skrive boken din og få tilbakemelding av de beste. Og viktig, skriving av teamwork, det er det mange som på en måte ikke helt vet. Men jeg tenker på at du skal inn redaktører, du skal inn språkvask, alt. Altså, mine bøker, alle 30 og også nå, er ingenting uten dyktige folk til å hjelpe meg med oss. En ting er at det skal skrives, en ting er at det skal bearbeides. Og det er writing, rewriting, det er en minst like viktig del av prosessen å få god hjelp til å få et godt produkt. Alt er online, så det er ingen smittefare. Sånn, det har vi ikke gjort nå, vi har lagt opp til det, så sånn sett i disse tider så er det jo bra akkurat for oss, selv om jeg gjerne skulle vært en utenfor veldig mange andre. Superbonus, du som melder deg på for bonus, prøv å få det offer ut, vise at du er dedikert, får en rabatt på kurset uansett pakke på 3500, det gjelder frem til midnatt i dag. Og det er altså 14 dagers angrefrist, det glemte jeg å si, men det er altså fra første kursdag, ikke fra i dag, men fra første kursdag som da er 20. april. Med alle pengene tilbake garantiet, så sikrer jeg at de ikke blir fornøyd. Og noen, vet du hva? Noen melder seg på. De aller fleste fullfører kurset og er fornøyde heldigvis, og flere av dem blir utgitt eller er på vei. Og så er det også noen som ombestemmer seg, ofte så kommer de tilbake en scene. Det er helt ok. Da kan man kaste seg på, og så kan man prøve å se om det er noe for seg. Og vi ønsker oss de mest dedikerte elevene, og de som virkelig vil, og det er alt som betyr noe, absolutt. Og da lykkes nemlig vi også, altså en vinn-vinn, så det er viktig for oss. Og så skal jeg kjøre en video for deg nå, som er inspirerende med en av våre nye elever nå som har, eller en av våre elever som har fått det til, men nå skal vi se om jeg får det til. Så jeg lener tilbake, drikker litt til, og så må jeg huske å ta meg selv på. Veien til å bli forfatter har vært en berg-og-dalbane, og da jeg bestemte meg for å realisere min drøm for 4-5 år siden, så skjønte jeg at jeg trenger hjelp. Og da tok jeg kontakt med forfatterskolen.no og meldte meg på et kurs der. På dette kurset så lærte jeg hvordan man har en god struktur i historien sin. Det er min debutroman, Utbryterne. Den kom på Gyllendal 5. februar og er en dystopisk ungdomsroman. Veien til å bli forfatter har vært en berg-og-dalbane. Og da jeg bestemte meg for å realisere min drøm for 4-5 år siden, så skjønte jeg at jeg trenger hjelp. Og da tok jeg kontakt med forfatterskolen.no og meldte meg på kurs der. På dette kurset så lærte jeg hvordan man har en god struktur i historien sin, hvordan man lager en god plot, gode karakterer og en hel del andre typer verktøy som man trenger for å lage historie. Det har vært tilbakemeldinger som har vært vanskelige å ta. Det er min debutroman, Utbryterne. Den kom på Gyllendal 5. februar og er en dystopisk ungdomsroman. Veien til å bli forfatter har vært en berg-og-dalbane. Og da jeg bestemte meg for å realisere min drøm for 4-5 år siden, så skjønte jeg at jeg trenger hjelp. Og da tok jeg kontakt med forfatterskolen.no og meldte meg på et kurs der. På dette kurset så lærte jeg hvordan man har en god struktur i historien sin, hvordan man lager gode plot, gode karakterer, og en hel del andre typer verktøy som man trenger for å lage historier som andre også har lyst til å lese. Det har vært refusjoner, det har vært tilbakemeldinger som har vært vanskelige å ta. Det er tungt å skrive og legge sjela si der ute for andre. Men Forfatterskolen har også et forum der du møter andre forfatterspirer, med de samme utfordringene, og det er et fellesskap som er utrolig støttende og inspirerende, og som jeg har satt veldig stor pris på. Så hvis du går der ute med en skrivedrøm, så anbefaler jeg deg virkelig å ta kontakt med Forfatterskolen. Mm.
Nå husker jeg til og med å sette meg selv på, skal vi se, nå kan vi ta slicen tilbake her. Nå husker jeg til og med å sette meg selv på, se der kom den ut. Beklager at jeg surret litt, det var liksom sånn at når jeg da klarte å få av mikrofonen, så klarte jeg å få ryden av på henne, og så videre. Sorry, men da fikk dere i hvert fall sett det. Jeg synes det kjempeinspirerende, og synes det viktig at den ærlig også med det at det tøft å få tilbakemelding på tekst, og sånn at det en prosess, men samtidig også, du kan lykkes. Hvis du bare vil og tar grepene underveis. Takk Sondre og dere andre for tålmodigheten. Så ja, så da trenger jeg ikke å si det. Nå har jeg, tok jeg det med Nina. Kan vi gå videre her? Og så måtte jeg også si litt om prisen, fordi jeg har på en måte bare vanligvis bare puttet ting bort til en lenke og sagt at nå kan dere se hva dere får, og da spør alt folk om hva koster det. Tenkte jeg, nei, men det vi jo ikke uærlige på i det hele tatt. Så da kan jeg ta det regnestykket kjapt nå, for nå har jeg hørt det så mange, at jeg, nei, men jeg kan altså ikke regne, det bare litt viktig, sånn at jeg har regnet og re-regnet, noe feil? Jeg klarte å skrive 14 ukers angrefrist, det er 14 dager fra første kursdag, som 20. april, så beklager det var en skarp leser som så det her. Men det altså avbetaling på inntil et år, så du trenger altså ikke å ha en krone i dag, holdt jeg på å si. Det du, har du bare ekko nå? Skal vi se, hører Hanne, er det ekko på meg nå, eller høres jeg greit? Håper ikke det, det fin lyd, ok, da tror jeg det skal være i orden. Eli, skal vi se, nå skal jeg bare ta den bort. Supert, skal vi se, skal jeg bare avslutte, vent litt grann da. Så jeg tar av, så ikke det blir en forstyrrelse her. Sånn, der, bort med den. Så, super, takk. Så regnestykket ser altså sånn ut, og så bør rette meg hvis det feil. Så det altså for en manngruppe så det altså 10.900, men da får du det altså for 7.004. Med den rabatten som varer frem til midnatt i dag. Og da får du altså det online romankurset med 10 fyldige kursmoduler med alt du trenger av håndverk, holdt jeg på å si, alt du trenger å vite om håndverket, eller det viktigste, skriftlig tilbakemelding på rød tråd, skriftlig tilbakemelding på valgfri tekst, 1000 ord, 10 egne kursebinar med Rolf, Gro, Marie og meg, opptak på alt hvis ikke du har mulighet til å være med, tilgang på forfatterskolens mandagsfebinarer, det blir fra høsten i et år, tilgang til forfatterskolens lukkede skriveforum pluss forum på Facebook, og også kurs- og webinarepriser i et helt år med mulighet for forlengelse og premiumtilgang på pilotleser og pilotskriver. Og så er det standard, så jeg kan si alt hva det underholder, men det altså den litt dyrere pakken enn midtveis. Den da 9.900 hvis jeg ikke regner, og da det altså pluss manusutvikling. Da får du i tillegg en pakke fra hvor du kan sende inn hele manuset, eller sende inn manuset til redaktør, og få tilbakemelding på det, som dere ser her nå, maks 17.500 ord, ca. 50 sider da. Og det har en verdi i seg selv på 2.900, den er inkludert den pakka. Mens på Pro-kurset så får du altså, der altså en times veiledningstime, en til en sesjon med en redaktør, hvor du snakker bare om din, tror jeg, tre kvarter, ditt manus, er inkludert, og manusutvikling 4, og det da skriftlig tilbakemelding på omtrent 200 sider manus. Og det kan du bruke når som helst i løpet av året, og hvis vi forlenger pakka, kan du gjøre det rimelig et år til, og også da får du forlenget tilgang til, eller mulighet for å bruke redaktører. Og du kan altså dele det opp i den verdi til 8.100 i seg selv, bare den manusutviklingen der. Og vi bruker altså, det har vært igjennom et ganske, ganske lite nåle i de redaktørene våre, for det vi veldig nøye på at de skal være profesjonelle, de skal ha erfaring, man har jobbet i årevis i forlag og har litt vidt, flere av de forfattere selv. Det ikke noe mestere helt tatt. Ingen av de redaktørene jeg har hatt i forlag har vært forfattere selv, men det i hvert fall, og en god redaktørs oppgave er altså å gi botsånd. En tekst blir ikke god uten en redaktør, altså. Det mener jeg bestemt å påstå. Tror jeg nesten alle forfattere er enige med meg. Så du kan dele opp i 12 måneders nedbetaling, og med basic-pakken så blir det da 21 kroner per måned, så per dag, mener jeg selvfølgelig. Jeg klarer altså, det vet Hanne, det noe jeg ikke god på, så det dager, uker, måneder og dato per dag. Og så det da 14 dagers angrefrist, ja. Så skal vi se. Nå skal jeg gå vekk av det, men skal bare la det offeret stå bittelitt øvann til. Jeg skjønner ikke helt om. Kan dere se, jeg prøvde å gjøre det litt sånn proff da. Der står det, ja. Men kan dere se det der oppe også, skal vi se? Eller kan dere bare, ok. Jeg lar det stå litt, så kan dere klikke dere inn og se selv. Ellers så send meg en mail. Og så hva med sakprosa? Vi holder på med et eget sakprosa-kurs nå, Irene, sånn at vi har ikke
dette er jo først og fremst fiksjon, men det er klart det handler jo mye om, når jeg har skrevet saker hos seg selv, så var de veldig opptatt av Cappelen Damm, at jeg skal at jeg skulle bruke mye av meg selv som en skjønnlitterær forfatter. Så det er viktig. Ok, du ser det to steder. Da tar jeg vekk denne her, Charlotte. Rett og slett. Men hvis du trenger manusutvikling av redaktørene, så leser de også sakprosa. Så skal jeg si litt om rammer, fremmer eller hemmer kreativitet, og det er også viktig å si noen ting om. Fordi det er mange som tenker at, å nei, liksom, jo mer jeg kan bygge på en historie, og jo mer rammer jeg har, jo mer hemmet blir jeg. Men jeg tenker at det er helt motsatt. For det første, hvorfor? Fordi det motvirker kaos og usikkerhet, rett og slett. Du sitter ofte og bare blir, ting er kaotisk, du blir usikker, vet ikke hvilke valg du skal gjøre, hvilken retning du skal gå, hvis du ikke, hvis du ikke har noen rammer. Så du blir trygg og bevisst av å kunne håndverke og ha noen rammer, rett og slett. Ellers så går du ofte i alle retninger, vet ikke om du kan kjenne deg inn i det. Samme var det for meg. Jeg tenker at det er som i matlaging. Først så følger du oppskriften og lærer deg den. Så begynner du å slumse og eksperimentere og være kreativ etterpå, og kanskje til og med finner opp en ny rett. Det er sånn i hvert fall jeg har lært meg å lage mat. Så du må kunne reglene for å bryte den. Jeg har gått på filmskole, og der har vi masse om det. Kunne alle reglene, og når vi kan det med bravur, så kan vi begynne å leke oss fram. Og det ser vi også, at det er det som er så interessant, at når vi har elever på kurs, så er det ikke sånn at de blir likere og likere. Det er helt motsatt. De blir mer og mer unike. For de kan håndverket, og så er det akkurat som å kjøre en bil, de er i bånd. Og så kan de begynne å utvikle det kreative med trygghet og bravur. Så jeg lovte dere å si noe om litt om problemløsning, hva som dukker opp underveis. problem og løsning. Problem 1, karakterene er for flate, slash skiller seg ikke fra hverandre. Det er veldig, veldig vanlig. Og det er også vanlig grunn til at, noen blir, at folk blir refusert. Det vil si, karakterene må ha et bakteppe og bedre forklaring på hvorfor de gjør som de gjør. Det henger ofte sammen. Og da er det for eksempel lurt med et karakterskjema. Det har vi også, hos oss på skolen. Da kan det være superlurt karakterkort karakterskjema. Få ned det viktigste så karakteren blir tydeligere for deg. Problem nummer 2, midtpartiet, det vil si dritten i midten, føles som en uoverkommelig motbakke. Alt er kaldt, du vet hvor du skal. Løsning, press deg videre, kikk på synopsis eller rød tråd, finn deg en pilotleser, eller lag disse løsrivende scener som jeg snakket om i stedet for å løsne opp. Problem nummer 2, jeg blir lei min egen historie. Alle blir det, absolutt alle. Og superkritisk til det jeg selv skriver. Alle blir det, absolutt alle. Fortsett å skrive, ta eventuelt en kontrollert pause, skriv på noe annet, spør en pilotleser. Du kan ikke se dette selv, du blir blind på egen tekst. Her kan det være lurt for eksempel hvis du går på kurs og bruker en manusutvikling. For redaktøren din til å gå igjennom hva funker ikke, for på ett punkt så vil det stoppe opp. Det skjer nesten bestandig. Kanskje ikke hvis ikke du skriver prosessen, men under redigeringsfasen. Problem nummer 4, det går for sakte eller fort. Ta en pause fra manuset og les med friske øyne. Ta pulsen på deg selv mens du leser. Sett merket at tempo bør økes eller skal legge en hvileskjær. Bruk gjerne musikken og denne prosessen for å få opp tempoen, eller det gjør jeg instrumentalt. Spør eventuelt en redaktør, pilotleser, om hjelp. Du bør ta en pause fra manuset. Det er også lurt å legge fra seg manuset, men gi deg selv en deadline. Ikke slipp det helt. Det er da de fleste begynner å gi opp. Tips på tampen. Mine tre favoritttips. Begynn på et sted der det er enkelt å fortsette. Alt for mange gir seg der hvor de er lei, og så får de ikke motivasjon til å fortsette. Husk at alle har begynt et sted. Les om refuserte forfattere. Hamsun, Undset, Stephen King, Tove Nilsen. Altså, jeg kunne sitte til å ramste opp her i hele kveld. Det har vi ikke tid til. Men det er langt flere av dem enn de som har lykkes på første forsøk. Jeg vet nesten ikke om noen. Og les for all del dårlige bøker, min venn. Ikke bare gode. Og så må du også huske at det er teamarbeid, så når det er en bok, så er det slett ikke den samme boken som forfatteren har skrevet. Det tror jeg nesten ikke jeg har hørt om, med mindre den er indie eller selvpublisert. Som regel, så, og det ser jeg jo, jeg har jo venner som er forfattere, første utkast og det ferdige produktet, to vidt forskjellige ting. Så det er også viktig å vite at her er det ikke bare karakteren som har sittet og briljert, det er en kjempedyktig redaktør og språkvass som har vært inne her, og en korrekturleser ikke minst. Tre tips for å gjøre historien mer interessant. Karakteren vil noe, men trenger noe annet. Kjempespennende. Prøv å tygge litt på den. Karakteren din vil med hva hun trenger. Hun vil ha penger. Er det det hun trenger, eller trenger hun frihet? Husk karakterutviklingen underveis. Upålitelig fortellestemme som fin, eller ikke du er sikker på om karakteren faktisk sitter og sier sannheten eller ikke. Og ikke minst twists and turns, overraskelser. Tenk på duken. Tenk at du har hele historien der. Og tenk på hver historie som et slags mysterium, der du vet på en måte løsningen, eller hva som skal skje, eller hvordan det skal ende, eller hva. Og så trekker du av duken litt etter litt. Spesielt spennende når man skriver
krim. Det viktigste for leseren, det å føle noe. Og det må jeg lov til å si bittelitt av noe, som jeg må si på tampen nå. Enten det sorg, glede, sinne, følelser skaper engasjement. Og hvis du ikke klarer å berøre leseren, så spiller det ingen rolle du har klart å bygge opp den historien din som Taj Mahal, altså. Eller et mest, annet mesterverk. Da, hvis ikke leseren føler noe, så har du tapt. Så du nødt til å skape engasjement. Litteratur ikke sukret og fakta, men manipulering av leserens følelser, som jeg aldri husker navnet på, men som har skrevet blant annet Remains of the Day resten av dagen. Så hvordan får leseren til følelse? Føle, det har vi ikke tid til å gå mer inn på her akkurat nå, men det går vi veldig inn på kursene våre. Men du må i hvert fall bli involvert i historien gjennom karakterene. Det det viktigste. Så den sterke karakteren, der har du S-rett, i alle fall, det helt sikkert. Og husk at en historie en reise, og du reiselederen. Du skal ta tak i den hånden til leseren og si at, vet du hva? Og det her fikk jeg faktisk fra, både jeg og Lars-Åbe Kristensen var på scenen på Stavern litteraturfestival, og han sa det så fint, jeg spurte meg, jeg fikk lov til å gjenta det, det fikk jeg. Og han sier, tenk på, du skal ta tak i hånden til leseren og si at, vet du hva? Vi skal ut på en reise, jeg skjønner at du ikke helt sikker på hvordan dette skal gå, jeg skjønner du usikker og kanskje engstelig av motforestillingen, men trust me, dette kommer til å gå bra. Og så leier du leseren gjennom, og det krever at du skriver med autoritet. Da blir det troverdig. Og det krever ofte at du skriver med selvtillit, det ikke alltid vi har. Så fake it until you make it, rett og slett. Det og vi øver oss mye på skolen. Late som om du skal skrive verdens beste roman, for de færreste syns det. Men det når vi begynner å vurdere, og det skal vi ikke gjøre i den lekende fasen. Så det for de av dere som perfeksjonistiske, stopp med det med en eneste gang. Det betyr bare stagnasjon. Historien din ikke perfekt, karakteren din ikke perfekte, livet ikke perfekt, ingen perfekte. Perfekt gørkjedelig og fullstendig uten potensial. Vi hadde ikke hatt historier hvis noe var perfekt. Så dropp det først som sist, og øv deg på det viktigste alt, og skrive dårlig. 7 faktorer som hjelper underveis. Vilje, opp på hesten i verden, der meg på hesten. Og det var jeg vant til med en gang vi ble kastet, rett opp igjen uten å tenke, bare fortsette. Det må du være stad, ellers har hesten vunnet. Så ikke la det dårlige manuset vinne, eller ikke dårlige manuset, men det refuserte manuset. Riktig verktøy, mengdetrening, støtte underveis, skrivedisciplin kan absolutt læres. Og jeg pleier å si at begynn å skrive, jeg skal gi et super tips på tampen her, sånn, siden det har vært så greie å henge med, at jeg på å si. Prøv å skrive en time hver dag, delt opp i ganger 4 kvarter, altså ett kvarter. Skriv et kvarter på bussen, nå blir det ikke akkurat sånn i karantene, men skriv et kvarter, altså bare en time hver dag lik et kvarter ganger 4. Sett stoppeklokka på, du klarer å skrive et kvarter. Og snart har du en time, og da går sidene, skjønner du. Så skriver du en side om dagen, hvor mange dager et år? 365, jeg husker aldri. I så fall så det en bok. og fake it until you make it, ja. Og ikke minst så trenger du konstruktive tilbakemeldinger. Og hvis du fremdeles føler at noe stopper deg nå, mens jeg har prøvd å kaste på deg inspirasjon og vil at du skal skrive boka din, så vær så snill, jeg er nesten pusten jeg prater. Skriv til meg direkte med hva det som hindrer deg. Kristine er forfatterskolen.no. Kan gjerne si om det litt nå, så kan jeg ta opp. Jeg sitter her, jeg har ikke dårlig tid. Og hvis du har bestemt deg, så det supert. Hvis du holder deg tilbake fra å skrive romanen, del det med meg her nå. Jeg vil gjerne høre fra deg. Og så send meg en mail, Kristina Forfatterskolen, hvis du vil ha minikurset mitt i skriving. Det noen få sider, men det veldig gode øvelser. Og ikke minst PowerPointen vi har her nå. Og for all del, meld deg på hvis du vil være med videre. Vi har kjempelyst, man kan gå inn på det der romankurset heller. Men la meg i hvert fall dele en, nå skal jeg gjøre det riktig her med å playe videoen, med Venke, og vær sånn og spiss ørene. Venke mistet sønnen sin igjen. Minstemann i en trafikkulykke og har skrevet en bok for oss sammen med oss som har betydd enormt mye for mange mennesker og hun ble jo intervjuet på God Morgen Norge og, eller skulle bli intervjuet på God Morgen Norge og det var kjempeviktig, så ringte hun meg og sier skal jeg gå, skal jeg ikke, jeg tror ikke jeg orker og hun sendte en stedfortreder men så spurte hun lage video og det har hun svaret altså ja til, nå skal jeg skru av lyden så kan dere høre selv. Hei, ja. Jeg heter Wenche Spjelkavik, og jeg elev av Forfatterskolen. Når jeg fikk spørsmål om å lage en sånn video, så tenkte jeg det var en kjempefin anledning til å fortelle at det terapi i å skrive. Det var det i hvert fall for meg. I 2014 så mistet vi yngste sønn oss i et trafikkulykke. Og jeg tror ikke jeg trenger å fortelle hva grusomt det er, for det skjønner alle. Året etterpå så meldte jeg meg i Forfatterskolen. Der begynte jeg å samle inn historier for andre som hadde opplevd det samme.
Og I 2017 så ga jeg ut den boka her, og miste et barn på Pax forlag. Veldig mange rørende tilbakemeldinger kom etterpå. All inntjening går til foreningen Vi som har et barn for lite. Og boka blir brukt I undervisning. Og det vi så glad for. Det betyr at Morten og de andre barna I boka har gjort en forskjell. Og det betyr alt. Forfatterskolen, de heier deg frem. De hjelper deg I mål, og de støtter deg. De har kurs, romankurs, diktkurs, barnebokkurs, skriv for film og TV. I tillegg har de webinarer, vi rett hjemme I stua di, der forfattere som har gjort det bra, forteller hva de har gjort. Så jeg anbefaler forfatterskolen på det varmeste, og vil aldri slutte. Ja, helt rørende med faktisk hva dette sånn glitrende eksempel på hvordan skriving terapi for en selv, og hvordan du faktisk har gått ut og gjort noe større, uansett, altså da smertet henne og holdt på med det, og samtidig gitt mye tilbake, og så har hun faktisk klart å dele den historien, og så og fått, altså det en gedigen vinn-vinn, rett og slett, akkurat som skriving. Ja. Så dette det fineste med en forfatter, alt du har opplevd kan brukes til noe, og derfor har den historien verdi, ref. Wenche, også for en annen eller flere andre. Du trenger bare hjelp til å formidle den riktig så den når ut og kommer gjennom eller kommer gjennom hos redaktør eller forlag. Så tenk på Petter også hos oss som på en måte har begynt å som debuterte som 77-åring og tenker at han har en lysende forfatterkarriere foran seg. Så helt på tampen her nå jeg raset igjennom, så du to muligheter. Du kan gjøre det selv. Fordelen at det en mindre investering. Ulempen at det en mindre sjanse for å lykkes. Du opplever ofte kaos og frustrasjoner, tar tid å prøve seg fram. Summa summarum, kanskje ikke så viktig å bli forfatter. Bedre å slå det fra seg hvis det sånn, enn å ha drømmen I bakhodet. Der gjør den faktisk ikke så mye nytte for seg. Eller to, realisere forfatterdrømmen sammen. Si gjerne fra hvis du har et alternativ tre her. Ulempe, investering, men fordel, du får den smarte snarveien til å lykkes. Du kan realisere forfatterdrømmen, gi den en reell sjans ved hjelp av verktøy, profesjonell veiledning og støtte. Mindre frustrasjon, tid, usikkerhet og kaos. Og tiden nå, så bruk denne tiden, koronatiden, grøss og gru, ja, til å blåse støv av drømmen eller manuset du har her. Og kanskje nå den beste tiden. De introvertes tid, kaller man den. Og det nettopp der man kan gå inn og fordype seg I noe, og gå ut og dele det med omverdenen etterpå. Ord kan vi jo nå fram med, uansett, de smitter ikke på den måten I hvert fall. Så vi gjerne har med akkurat deg som vil, og 20. april starter vi altså med Brask og Bram. Alt ligger klart. Og det null risiko ved å melde seg på I dag. Ta sjansen å melde deg på hvis du vil. Og du har alt å vinne, og du får også 3500 rabatt. Men vil du ikke være med likevel, så har du altså fra 20. april, det lenge til, to uker fra da, så har du altså angrerett. Så det ingen risiko. Og kontakt meg for igjen skal du ha PowerPointen, minikurs I skriving, og være med I trekningen om premiene. Jeg håper at jeg ser mange navn som... blir med på romankurs fra 20. april. Jeg ønsker meg dedikerte elever. Sånn, nå skal jeg svare på spørsmål, og hjertelig takk for at du har hengt med. Jeg kommer også, selvfølgelig det sikkert en del spørsmål, det vet jeg, fram mot midnatt og litt sånn, så jeg skal sitte fremover og svare på det, altså det lover jeg, men du kan også spørre meg her. Da tar jeg litt om gangen. Takk, Steinar. Tusen takk for et nyttig inspirerende webinar. Dette har gitt meg mange nye ideer. Det jeg glad for å høre, Steinar. Veldig glad for det. Jeg sletter underveis her. Tusen takk for inspirerende innføring. Takk for at du var med, Kari. Kast på meg med spørsmål. Da takker jeg for et veldig nyttig og flott webinar. Tusen takk for at du hjelper meg videre I prosessen. Det jeg kjempeglad for å høre, Toril. Mange takk for en fantastisk aften, sier Mailis. Takk for at du var med, Mailis. Takk for tips, spennende, Stian. I like måte holdt jeg på å si. Takk for at du var med. Og hva får vi tilgang på reprise av webinaret? Det mest høre, Tore, vi hadde nok en sånn policy på at ikke vi skulle ha det siden vi sender ut PowerPoint og sånn ganske mye. Det har vært ganske massivt med påmeldinger, men send meg, kan du bare sende meg en mail
kristine@forfatterskolen.no, så skal jeg svare på det der. Om minikurs til skriving bare noe du får gratis, alt det på ekne, bare noe, men det bare noen sånne få oppgaver som kan sette deg litt i gang og enda mer styrke bevisstheten din rundt hvordan du bygger opp en historie, Hilde. Så det bare en liten sånn gave som dere får av, av meg. Takk for din positivitet i koronatiden. Jo, bare hyggelig, Irina. Takk skal du ha for at du var med. Takk for fint webinar. Takk for at du var med, Berit. Charlotte sier, hva gjør at et forlag antar en bok? Skal vi se, nå forsvant det litt ned der. Skal vi se, Charlotte, unnskyld. Hva gjør at et forlag antar en bok, ja? Skjønt at bøker som antas likevel redigerer og omskrives utallige ganger, det er at de ser potensialet. Det er at de ser potensialet i fortellingen din. Så de ser at, vet du hva, her er det en forfatter som kan kunsten å bygge gode karakterer, bygge opp en historie, og så må de se om du kan redigere og bearbeide deg selv, har en god pen. Unnskyld, ikke noe smitte her. Gjennom skjermen. Du trenger ikke å kunne forskjell på å gå. Det er det mange tror, at du må levere noe som er helt perfekt korrekturmessig. Overhovedet ikke. Dette er en språkvask, sa. Så vi må se at det på et potensiale, og så er det at de opplever at denne historien er viktig, at den berører, ikke minst. Og, men så er det en redaktørs nyttige og viktige oppgave her, det er å gi motstand. De skal gi motstand og utfordre deg og hjelpe deg til å se hva som er viktig og ikke viktig. De kommer inn som friske øyne på prosjektet, rett og slett. Jeg håper det ga greit svar. Jeg håper jeg ikke har slettet noe annet her. Det går, skal vi se. Hvordan fortsetter du på en tekst når du er lei av den og sitter fast, sier Emil? Ja, vi har sagt litt om det her nå, men jeg tenker at jeg nesten bare nødt til å pushe deg gjennom. Og det som er fint på skolen er at vi har ofte en del samskrivingsøkter og forum der vi backer hverandre og hjelper hverandre fram. Og det hjelper enormt, altså. Bare å vite at noen sliter litt med det samme, og skal vi sette i gang med en skriveøkt nå, og komme, det med å samskrive, setter skikkelig fyr på skrivemotoren, rett og slett, og det hjelper. Det tror jeg bare, og da er det bare nødt til å fortsette, for det er jo som alt annet, med, enten man skriver doktorgradsoppgaver, eller syre med kjole, jeg vet ikke hva, så blir du lei på et eller annet tidspunkt, kanskje ikke syre med kjole, men litt lengre prosjekter. Så er du nødt til å pushe, fortsette å pushe deg, og kanskje du kan også, tekst blir jo levende når andre leser den, prøv å la en pilot lese den. Og hør hva vedkommende sier, så kan det være nok til å få gnisten på igjen. Og så har man jo, kan man jo melde seg i pilotleser og bli premiumbrukere. Skal vi se. Hva med å skrive historie om livet, for eksempel, sier. Og det er det helt. Vi har jo egne, vi har eget kurs med Kjersti Wold som heter Skriv et liv, som er selvbiografisk, men man kan absolutt skrive historie om sitt eget liv også, og bruke seg selv på en måte, bruke romanmidler, holdt jeg på å si, bruker seg selv som en skjønnlitterær forfatter. Det kan være vanskeligere å ta utgangspunkt i seg selv for å vite hva som skal med og hva som skal ut, men likevel, så er det absolutt mulig. Mitt problem er å sette fortellingen riktig sammen om mitt eget liv, sier hun Karin. Ja, nettopp. Og det er jo noe som vi også hjelper til mye med på kursene våre, for det kan være vanskelig akkurat det. Og der bør du egentlig ha en redaktør eller pilotleser for å se hva skal med, hva skal ut, for det er vanskelig å se selv. Det er noen ting ved mitt liv som jeg bare ikke klarer å fortelle, men ikke enda en gang, for det er for nært. Og jeg har gått til det bare noen gang, for det er veldig lett å si til redaktøren, ja, men det er jo, det er ikke troverdig, sier redaktøren, ja, men det er jo sant. Ja, men det betyr ikke at det er troverdig. Ikke sant, for virkeligheten, du vet det er noen ganger du tenker, opplever ting som er sånn, hvis jeg hadde skrevet en roman, så hadde jeg ikke blitt trodd. Så det er bare sånn der at virkeligheten er sterkere enn fiksjonen. Så det er nok det, er det nettopp lurt å få friske øyne på det. Så svarte jeg på det med sakprosa. Takk for et inspirerende webinar, sier Elisabeth. Takk for at du var med, Elisabeth. Takk for veldig inspirerende læretøbinar. Takk for at du var med, Sara. Lurer på hvor mange utkast du pleier å skrive når du skriver en bok, spør Beatrice. Hender det at du bare har skrevet uten og redigert over? Altså det første utkastet, der skriver jeg jo, jeg holdt på å ta, men det ble for mye her nå, men med egen skriveprosess, men første utkastet skriver jeg bare uten å redigere det hele tatt. Da forteller jeg bare fortellingen til meg selv og har med alt for mye. Og så begynner jeg å redigere meg selv når fortellingen tåler det. For jeg kan ikke begynne å vurdere meg selv for tidlig, for da kan det ende med at jeg skrinlegger alt sammen, så det må være et fundament der på en måte. Og jeg skriver som regel 4 utkast før jeg sender til en redaktør. Og det er helt rart, for jeg trodde kanskje bare det var meg, men jeg hører at mange forfattere også har 4. De skriver maks 4 timer, de har 4 utkast, og 4 er faktisk lykketallet mitt også, det passer bra. Men da har jeg, altså etter jeg bare
kaster historien ned på papiret, skriver og skriver og skriver for å få det på plass. To regger og legger til litt og trekker fra litt og går igjennom og putter litt kjøtt på bein og ser at jeg blir som ordentlig kjent med det enda litt bedre kjent på karakterende premisser for historien. Og så på den tredje runden så redigerer jeg meg selv ordentlig hva skal med og hva skal ut, og fjerde runde så finpusser jeg meg selv. Madeleine sier takk for et spennende webinar. Hvordan velger du deg en historie hvis du har flere å velge mellom? Jeg har mange historier jeg kan bygge videre på, men sliter med å velge. Skal jeg velge den som gir mest godfølelse? Absolutt, Madeleine. Jeg pleier å si at når du lukker øynene og tenker på de ulike ideene dine, hvem det som flyter først fram til pannebrasken? Gjør en øvelsen. Prøv å bare nullstille deg helt og gjør det. Og det sannsynligvis den, tenker jeg, historien som du skal skrive videre på. Gå litt lysten her, fordi det et lite maratonløp altså, å skrive en bok. Så skriv det som lurt, eller man bør, eller det har... Nei, gå... Hvem det du... Hvor vibrerer det? Hvor brenner det hos deg? Der skal du begynne å skrive. Unn Karin sa, takk for et fint webinar. Takk for at du var med, Unn Karin. Berit sier, har skrevet en del, også solgt artikler, men å komme videre eventuelt med bok, synes jeg mer krevende å komme i gang med. Jeg tror det kan ha med tålmodighet å gjøre. Tips? Ja, det har med tålmodighet å gjøre, men det jeg er jo journalist og spaltist også, så jeg er vant. Alt handler om historiefortelling, men prøv å ikke tenke at det blir massivt. Tenk at du bare skal, det litt om man spiser en elefanten bit for bit, altså. Og jeg tror at jo mer du får satt opp en sånn et rød tråd og en sånn, et fundament, nå vet du jo litt om du skal bygge opp en fortelling eller bygge opp noe, en artikkel, jo lettere blir det å fylle inn underveis. Ikke tenk så stort på det. Kanskje det skal også bli en liten bok. Det sier Dylan at man skal skrive det man har lyst til å lese, men problemet at det for mye ideer som jeg skulle ønske til å velge. Men hva det man kan gjøre for å velge den ideen fra alle ideen som strømmer i hodet? Ok, jeg spør igjen hvis ikke du fikk med deg det jeg sa akkurat nå, men det akkurat samme tips som jeg ga for et halvt minutt siden, så det spørsmålet har sikkert blitt hengende igjen. Hvor mange forlag bør man sende teksten til? Ser det til ulike ting, eller betyr 1-3 refusjoner av teksten bør bearbeides med? Nei, en tekst kan bli refusert av en masse forlag, og så plutselig komme igjennom oss. Det kan bli refusert av alle forlag. Tenk på Harry Potter, og plutselig så vil alle forlag ha den. Så det ikke noe formel på dette, eller noe entydig svar. Jeg sier sendt til alle forlagene på en gang. Det et tøys, sånn at man bare skal sende til en og en. Det bare noe tull. Hvorfor skal man gjøre det? Hvis de begynner å by over seg, så det bare helt supert. Så hvorfor de har det på siden, det vet jeg ikke. Det det egentlig ingen som helt forstår. Men det jo absolutt alle også redaktører jeg snakket med, at sendt til flere. Ja, punktum, rett og slett. Takk for et fint webinar, Sinn Karin. Takk for at du var med, Karin. Hanna sier takk for et fint webinar. Håper på snart å få tid til å skrive noe mer. Normalarbeidet klart i hele huset. Skriv, legg inn skrivearbeid nå, tenker jeg. Altså, ikke tenk at du skal være. Jeg håper å si, legg inn kvarter innimellom. Tenk at det et kvarter du skal skrive om gangen. Ikke tenk at du skal sette deg ned, nå skal jeg skrive den store romanen på 2 timer, et kvarter om gangen. Charlotte sier, kom litt sent på dessverre, jeg holder på med en bok om oppveksten, hvordan jeg slet psykisk, hva jeg gjorde for å få det bedre, hva er viktig å tenke på når jeg bygger den opp. Det jo litt det vi har snakket om her egentlig, Charlotte. Underveis er litt det vi har gått igjennom også, men du må på en måte bare tenke at du skal bygge den opp på en måte som fenger leseren, at du skal utelate overflødig informasjon, og at kanskje leke deg litt. Se på lignende bøker som er skrevet om hvordan det gjort akkurat der. Kanskje du skal begynne for eksempel med en prolog, skal du begynne med slutten. Prøv å leke litt med hvordan du kan gjøre det, men det bør jo uansett også her ha en form for klimaks, altså at leseren følger med og ser at det går mot et eller annet, kanskje et eller annet bunnfall, og så hvordan du kommer deg opp igjen og ja, liksom den Hollywood-dramaturgien, tenker jeg. Ja, og du sier at du kom sent, og du ønsker å vite teknisk gjennomgang og sammensetning. Du må nesten være litt mer spesifikt, hvis jeg skal kunne svare på akkurat hva du mener med det. Line sier, har du erfaring med å endre sjanger på bokprosjekter du arbeider med underveis? Ja, absolutt har jeg det, Line. Og det har hendt at jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har begynt på en krim og endt opp med en spenningsroman, men det er bare for at jeg ikke har fått det til. Så siste gangen tenkte jeg, nå skal det bli en krim, men det tungt altså, en sånn whodunit krim. Jeg har begynt mange ganger med bruddstykker, biografiske resumé, lagret i ulike dokumenter og pauset med egne drømmer og tanker. Ja, det kanskje din, alle har ulike utfordringer, det kanskje din utfordring at det kan gå i for mange retninger. Og kanskje du rett og slett skal sette opp mer en struktur for deg selv på hvordan du skal gjøre det. At ok, nå setter jeg opp hvordan skal jeg bygge det opp. Og her, og så putter du det inn i ulike bokser.
Og så ser vi hvilke bokser det mangler noe. Kanskje du må gå så strukturert i hvert. Prøv det i hvert fall. Jeg plukte frem og se om du skal ta tak i det. Jeg var det der lille, skal jeg si at selvdisciplin er en vanskelig øvelse. Ja, det er vanskelig med selvdisciplin, og samtidig så kan det trenes opp. Men her er det også om å gjøre ikke gape for mye. Selvdisciplin til å skrive 4 kvarter om gangen, altså en time delt opp i kvarter. Ikke sant? 15 minutter, 15 minutter, 15 minutter, 15 minutter. Eventuelt en halvtime. Prøv på det. Det klarer de fleste disipliner seg til. Og så begynner du å innarbeide en vane, og det er lurt. Prologer er en stor fan av jeg, sier Maja. Det er jeg også. Helt enig. Trond Atle sier takk for interessant webinar. Jeg lurer på om du har tips til noen gode skriveøvelser. Altså utgangspunktet man kan bruke til å øve seg og finne stemmen sin. Jeg har brukt noveller som øvelser. Finns sikkert bedre og flere øvelser. Ja. Altså for det første så kan man jo ikke oppdage sin altså man kan ikke se sin egen stemme. Holdt jeg på å si, man kan ikke høre sin egen stemme eller hva jeg skal si eller lese den. Det er veldig mange ganger folk sier til meg at det var en typisk Henningsroman, det ser ikke jeg selv. Så det kan du på en måte ikke se. Så det å finne fram til sin egen stemme handler egentlig i størst mulig grad om å skrive mye. Og kanskje også om på en måte, og jeg skal gi et tips fra Herbjørn Vassmo som jeg hadde på webinaret her, når jeg er i som ligger i webinariarkivet, som du også får tilgang på for øvrig. Hvis dere melder dere på kurs, så har vi et helt skattkammer av webinarer som dere får tilgang på til minikurs med Tom Egeland. Der er Herby Vassmo som hadde et helt utrolig inspirerende webinar. Og hun snakker om at hun begynner å skrive om morgenen før hun rekker å tenke, altså før hun blir farget av noe som helst, så står nærmest opp i drømme og skriver. Og det er da, og da er hennes intuisjon best. Så det kan kanskje være tips til deg, Trond. Sondre Arsha sier, tusen takk for superinspirerende seminar. Jeg kommer garantert til å ta et kurs hos dere så snart det er mulig for meg. Det er jeg glad for. Jeg ønsker å skrive episk fantasy. Så bra! Da det er en sjanger jeg virkelig elsker. Sjefredaktøren vår elsker fantasy. Og er kjempegod på det. Er dette en sjanger det kan hjelpe meg å bli god på? Om vi kan. Absolutt. Og kanskje, ja, jeg skal ikke røpe noen ting mer, men ja, absolutt, Sondre. Og vi har dyktige redaktører på det også. Så det synes jeg, det har jeg lyst til å jobbe med sammen med deg. Skal vi se. Unkari, jeg har skrevet til mange om jeg har problemer med hvordan jeg skal sette alt sammen til en bok. Ja, det er liksom nettopp det vi kan hjelpe deg med på et kurs, er nettopp å hjelpe til å sette opp en nettopp å sette det sammen til en bok. Men da kan du bruke nettopp denne formelen her, sånn, ikke sant? Til hvordan du, hva skal du ha i begynnelsen, introdusere menneskene, etter hvert hvilke utfordringer er det, hvordan bygger det seg opp, tempo og så videre. Det er godt å vite, sier Sondre. Sondre, så bra, Sondre. Amalie sier, synes det er vanskelig å fylle sidene. Hovedfortellingen er liksom ikke nok. Noen tips på hvordan man kan få ideer for subplots. Takk for seminar. Bare hyggelig, Amalie. Ja, er det ikke nok? Kan du vurdere det selv? Det er veldig typisk sånn jeg tenker en pilotles eller redaktør gjør. Eller er det bare at du har blitt lei av historien? Når det gjelder subplot, så tenker jeg at det er veldig vanskelig å svare generelt på det nå. Hvordan man skal få ideer. Da må du på en måte bare gå inn i karakterene og tenke, ok, hvilke andre utfordringer kan de slite med her? For eksempel et subplot for meg, ganske typisk da, men i Den som elsker deg høyt, så er det jo det at Fie løser mysteriet, og på den andre siden så prøver du å redde et ekteskap. Men jeg er personlig ikke tilhenger av en masse forskjellige plot. Jeg er litt sånn, det er typisk sånn nybegynnerfeil hos mange også, det at man begynner å gjøre det så komplisert, for man tenker at komplisert er bedre, men sånn er det ikke. Det er ofte sånn at det enkle er det beste, altså, og less is more. Så få heller en til å hjelpe deg å vurdere det, pilotleser for eksempel, eller en redaktør, det er hva de tenker. Og hvis du skal subplot, så tenker jeg, og hvis ikke du har kommet på noe, så er kanskje det tegnet seg selv på at fortellingen er nok. Jeg vet ikke, men når jeg gjør det, så kommer det bare litt så naturlig av seg selv når jeg blir kjent med karakterene. Håper det var greit svar. Grete sier, dette var veldig inspirerende. Tusen takk, bare hyggelig. Spørsmål når det gjelder språkvask og redigering x antall ganger. Er det forfatteren selv som står for det etter innspill, samarbeid med MT-redaktør, skal vi se? Nei, det er det jo, altså det kommer selvfølgelig an på. Hvis man gir ut selv, så er det jo forfatteren selv som bestemmer. Og da trenger man ikke være redaktør heller, men i et forlag så er det definitivt forlaget som også betaler for det, og som sørger for det. Og de vil ha, ja da går man de rundene som er nødvendige altså, for å få virkelig ofte flere runder med redaktør, flere runder med språkvask og korrektur,
for å få det så bra som absolutt mulig, og selvfølgelig med omslag og sånn også. Så det er det redaktøren som bestemmer, og det faller seg helt naturlig når man kommer i gang med å jobbe sammen. Det hjalp, takk så bra, Amalie, bare hyggelig. Hvordan vet man at teksten er god nok til å sendes inn i forlag? Det vet man jo egentlig ikke, Charlotte. Det er nesten derfor man bare må prøve. Men det er klart at har du fått en pilotleser og kanskje en redaktør eller en uttalelse eller sånt på forhånd, for eksempel kurs hos oss, da, så vet du mye mer om det, i alle fall. Men jeg tenker at for at nå har jeg gått så langt jeg kan med teksten og jobbet og skrevet og bearbeidet, da må du bare ta sjansen. Og så er det noe med god nok, det er ikke alt det, må dere huske på at de sitter ikke i forlagene, så er det bare om tekst av kvalitet eller ikke, det ofte så passer det ikke med utgivelsesplanen, det er ikke bare noe de sier, kanskje de har en lignende roman der akkurat da, så de har ikke så behov for din roman for eksempel, så hvis du prøver til annet forlag, eller på en måte at det har vært mange eksempler på at flere forlag på en måte ikke ser potensial i noe som plutselig noe ser potensial i, og så går det sky high. Ikke sant, for eksempel en Veien til Karlsvogna, om denne VG-journalisten som skrev om kona som var kreftsyk. Nå er det veldig mye mer vanlig å være privat enn det det var da, men da var det, fikk massivt med avslag på at den var på privat, det var dagbok og sånn. Og så fikk han utgitt på et forlag til slutt, og det ble jo en kjempesuksess. Jeg ønsker å skrive serie for barn, sier Sanne. Jeg har skrevet første utkast av bok 1. Har du noen kurs som kunne passe på mitt prosjekt? Vi har barnebokkurs, og vi har også en del kurs som ligger, som er en sånn, som vi kaller for, det er på en måte på reprise av tidligere kurs med Gro Dahl, som vi var helt fantastisk flink. Og det ligger der. Hvis du lurer på det, Sanne, så send meg en mail på kristina@forfatterskolen når det ender på det, så skal jeg svare. Jeg lover å svare. Sånn. Men det har vi. God info, sier Madeleine. Føler meg litt sikre på å faktisk prøve meg. Har Note sendt 10 år tilbake på italiensk, engelsk og svensk. Må det være noe med det? Er en grunn til det? I hope. Vet du hva, Madeleine? Har du lyst, har du lov? Absolutt. Vil du gå for drømmen nå? Gratulerer til å ta det skrittet der. Og ikke gå og la det lure i bakhodet, rett og slett. Bli ferdig med det, holdt jeg på å si. Inspirerende, sier Berit. Så bra. Tusen takk. Skal vi se, jeg har håp og inspirasjon nå til å fortsette skrivningen, så bra ingenting, nei, jeg elsker å inspirere folk, det beste jeg vet til å føle at de kan skrive boka, så jeg har skrevet navnet, men jeg har skrevet mer av det som 2 ganger. Hvis jeg ser, det ligger noen flere oppi her, skal vi se, åpne lukkede gestalter, ber et unfinished business riktig, høre hva min passe, ja, det er kjempespennende, nå skal vi ikke bli alt for tekniske med gestalten her, en passe er på en måte når man har gått inn i en slags blindvei da, men det kan absolutt kjempespennende, det er veldig ofte da folk begynner i terapi, og ofte så er det da så karakterene begynner å slite, hva skjer når de kommer inn en passe, eller hva skjer når karakterene står ved en eller annen blindvei, eller og det er jo nettopp, eller på en måte, de, altså, blir utsatt for ekstreme utfordringer også da, altså det er mange måter, men det å være brutal med karakterene dine og virkelig sette dem på prøve, noe av det smarteste du gjør, det snakker Marie og Bære om, det skal jeg snakke mye om på kurs også. Få fram deres sanne ansikt, sett dem inn i en krok, og se hvordan de reagerer. Når du presser dem inn i en krok, og se hvordan de reagerer. Kjempespennende. Når masken som vi går rundt med faller, som innbiller og ser at vi har full kontroll, men hva skjer når vi mister kontroll? Skal vi se. Enig, håper slutt. Jeg liker det godt, sier Madeleine. Ja, men så bra, da er vi flere. Skal vi se her nå. Takk for godt webinar, Sjela. Jeg har allerede meldt meg på romankurs for et par dager siden, får jeg likevel rabatten. Ja, send meg, dere som har meldt dere på kurs også, send meg selvfølgelig en mail på det, så skal jeg selvfølgelig svare på det. Emil Domino sier, hva er noen veier til å få skrivingen, og veldig stas med dere som har meldt dere på, det må jeg bare si. Hva er noen veier til å få skrivingen sin ut i verden som ikke er via romanskriving, få inn novellesamling, blogging? Ja, da gjelder det egentlig bare, ja, jeg har jo blogget i mange år også, og på en måte gjort det bra med det, vil jeg si. Antisupermamma nådde ganske massivt ut, og så det er en måte å nå ut på, definitivt. Da bygger du opp en portefølje også med lesere, det synes forlagene er veldig stas. Og så må du bare sende inn, tenker jeg, til Cappelen Signaler og alle disse andre skrivekonkurransene. Vi har skrivekonkurranser på Forfatterskolen også nå. Og prøv å komme dem der. Se på nettsiden deres at dere har gratis i bakmelding på en bit av personlig tekst. Hva innebærer det? Det innebærer at du sender inn en bit personlig tekst, og så får du en liten vurdering av den. Det er selvfølgelig, siden det er gratis, og vi har begrenset det med ressurser og sånn, så er det selvfølgelig ikke noe svær greie, men det er en måte for å få en pekepinn på hvordan det er å få tilbakemelding på tekst, litt sånn lite skummelt og greit. Så send inn hvis du vil det, Charlotte.
När jag spurte detta var det för dig speciellt, jag kände inte helt ett tips att antyda där. Ett eller annat du spör om Erik, som inte är uppfattat helt, så spör gärna igen. Så inget att du har skrivit det du har att fortälla, varken mer eller mindre, har jag svart. Vi ser att du när du snackar om ting som är lite uppe här. Det du sa om längden, ska vi se, på en text är akkurat det jag har svart mina. Åh ja, VG3 elever igen. När de har spurt hur långt uppgavesvaret ska vara. Ja, nettopp det, Anna, skjønte jeg deg, innskyld. Ja, det är akkurat det, ikke sant? Att det är inte något entydigt svar, att du skriver så långt det føles naturligt. Jag läser Camus nu. Jag har testen såklart, fantastisk. Jag ska få läsa den också nu. Hvor jeg melder meg seg på kurset, da bare trykker du, Lisbeth, på, skal se om jeg klarer å kopiere, ja, det gjør jeg her, det kan gå i den linken her også hvis dere klarer, men da, ellers så kan dere sende meg en mail på kristine@forfatterskolen.no, ellers kan du trykke på der hvor det står romankursen og oppstart, det tror jeg ligger her ennå, på grønt der, Lilibeth, så melder du deg på, og husk igjen at det er to ukers angrefrist fra første kursdag som 20. april med alle pengene tilbakegaranti. Berit sier, jeg liker dvelig for usakte ting i manus. Er det derfor at det utfører? Tror du dette er svært individuelt? Ja, det er nok individuelt, men jeg synes det er veldig fint å dvele ved det usakte. Jeg gjør også det selv, både når jeg skriver og når jeg leser. Men uansett så tenker jeg at det er viktigere å si for lite enn for mye. Det dummeste man gjør er å overfortere. Dessverre er det også ganske vanlig, og jeg kan falle for fristelsen, men det er mye mindre å fortelle litt for lite og la leseren fylle ut enn å overfortelle, for da får du bare en uengasjert leser som føler seg dum. Elisabeth sier, er det tegn på at man skriver dårlig hvis man får 3-4 avslag fra ukeblad på korte noveller, eller er dette å gjøre med hvilke sjanger ukebladene er ute etter? Nei, vet du hva? Det kommer helt an på, jeg tror det kommer på en måte veldig an på ukebladene. De vil absolutt ha en spesiell sjanger. Så prøv å sende et annet sted også, eller prøv deg på noe annet, men det er veldig, de er ute etter noe helt spesielt, så jeg kan jo ikke si noe grunn til at de har refusert deg, men, og utvikle skrivingen din selvfølgelig også parallelt er viktig. Ingen planer om å skrive Askepott for nyen her, så bra. Skal vi se nå om det er noen flere spørsmål her. Jeg har sendt mail, så bra, Lilbeth, da hører jeg fra deg, supert. Vi ser nå, har jeg skrevet det her, ser at jeg har skrevet mange ganger mail av det, men så kan jeg bare stryke noen steder her nå. Vi ser om det er noen flere spørsmål her nå. Veldig bra kurs, inspirerende, jeg holder på med en fjerde bok, sier Anne, så bra, gratulerer Anne. Fortsett å holde koken. Vigdis, ja, takk for det du sa om miljøet i boka. Skal jeg gå litt lenger opp. Linda sier at det var inspirasjon, og det var gull, det trengte du, ja, så bra. Jeg har også samme spørsmål som Charlotte er 25 og skriver på ungdom, tror jeg, men hvordan kan jeg være sikker, Ingvild? Ja, dette med barn og ungdom, ja, det er ikke så lett. Hva er det som skiller en ungdomsbok fra en voksenbok? Det er jo samme oppbygging på så mange måter, men det er selvfølgelig noen fallgruver å gå i. Man er nødt til å, veldig ofte så er det at man føler seg litt som en ungdom eller barn, og så begynner man å skrive fra man selv var ungdom og barn, og som på mange måter er likt og på mange måter annerledes enn da vi var, yngre på en måte. Men samtidig tenker jeg at det består av veldig mye av det samme. Jeg tror man skal være så redd for de ungdomsromaner og de å skåne dem. Altså, hvertfall nå med disse YouTube-sider og alt sånt, så vet vi jo hvordan verden er på en måte. Men det handler vel egentlig også, men det er klart at det fordrer at en ungdomsbok nok går fortere og at det er mer spenning enn i en typisk punktroman da. En typisk sånn roman hvor det er veldig, hvor det på en måte er liksom bare noen scener og noen poetiske betraktninger og sånn. Det er klart for en ungdom, det er mye mer krevende, sånn at det, og det er klart ting går fortere nå enn det de gjorde før, og så det bør gå fortere, og du må huske at du må være tro mot ungdom, altså snakke på en måte deres språk da, det er viktig, altså med det du henvender deg mot, hvis ikke så blir det fort veldig rart, det blir ord som jo og game og sånn. I barnebøker så, nei, jeg kan ikke gå inn på det, det blir for massivt her nå, men man bygger det opp på samme måte, men det kommer helt an på barnets alder, ikke sant? Er det en bildebok jeg snakker om? Vi har et helt eget kurs på dette her, og vurderer å dele det kurset også i to. Så, men det er klart at du kan ikke, og barn i mindre grad bør kanskje ha en åpen slutt, selv om det er ingen regel helt uten unntak. Litt mer, og selvfølgelig bare et annet språk som er tilpasset barn og sånn, men mye av det å bygge opp en historie i seg selv er jo likt likevel, det må jeg få lov til å understreke. Er man nødt til å ta kurs hos dere for å være med i pilotleseropplegget? Nei, Sondre, du kan melde deg inn uansett, men da får du altså ikke premiumversjonen, det får man som elev, men du får gratisversjonen, så det er den fordi jeg har lyst til å prøve.
sende en mail for å be en pdf på denne webinaret. Håper det ok? Ja, det skal du få. Skal vi se. Takk for svar, Signe. Skal jeg svare litt mer her nå? Kjempebra, dere engasjerte. Det er stas, altså. Ja, nå fikk jeg snakket om viktige forskjeller. Ja, ok. Nå fikk jeg svart på det, Charlotte, og til deg også, Ingvild. I alle fall. Er jo i midten, man kan berøre leserne både ved bruk av hovedkarakter og andre karakter. Ja, helt klart, Maja. Helt enig i det. Det er i begynnelsen mye man kjent med dem, og så berører man mot, også mot slutten, vil jeg si, men i midten, ja. Veldig, veldig bra poeng. Og privat er det lov å være i følge Knausgård. Det er helt umulig å si, Lillibet, og det vi har fått ekstremt mange spørsmål om det. Det er en grunn til at det har vært en målsom debatt. Det er rett og slett ikke noe regel på det, men Kjersti, som vi har som lærer på Skriv ditt liv, hun snakker ofte om 10-årsregelen. Det du skriver nå kan du stå inne for det om 10 år også. Og det har noe med hvilke, er du sint, eller altså, det er noe med å skrive med temperatur eller ikke, men jeg tenker at du er bare nødt til å ta ansvar for deg selv. Det du skriver må du selv ta, på en måte ta ansvar for. Det er ikke noe fasit for, svar på det. Og igjen, en grunn til at det er veldig mye uenighet rundt, eller mye debatt. Trond Atle sier, Lillibet, jeg hadde samme problem som deg, altså det var vanskelig med selvdisciplinen, fant at det hjalp å fortelle andre at jeg skulle skrive gjerne lurt. Da ble det flere enn meg som forventet at jeg faktisk gjør det, og det gjorde det vanskelig, og jeg var bare et tips. Det er kjempelurt å informere andre om det også. Det forplikter med en gang på en annen måte enn når du bare har det inne deg selv. Du synes det er vanskelig å skille med personen og utlevere den. Unnskyld, sier du, Lillibet, her, ja. Privaten og selve fortellingen, plott og konflikten er separat. Ja, det skjønner jeg. Det må nesten bare prøve deg fram. Det er mange som baler med akkurat det, men det er ikke noe absolutt fasitsvar på det. Men jeg får prøvd å si litt rundt og håper det kan være til hjelp i hvert fall. Skal vi se. Takk for svar, sier Ingvild. Bare hyggelig. Superkult. Så bra, Sondre. Tusen takk for supert webinar, sier Charlotte, takk for at du var med, og jeg tror egentlig at vi kanskje setter strek her for i dag. Vet du hva, jeg vil bare si et rungende herlighet, altså, når dere har hengt med i 2 timer har vi holdt på, er det mulig? Kjempestas til deg som har hengt med hele veien, og det ser jeg faktisk at det er veldig, veldig mange som har gjort, kjempestas. Er det noe du lurer på, hva som helst, Kristine, at forfatterskolen.no, så sitter jeg klar til å svare. Du som vi har skal få PowerPoint. Jeg har lest det jo Lomia Berit. Både det han har skrevet mer faglig og skjønnlitterært. Kjempebra. Og minikurs. Og husk å skrive også hvilken dato du har født, holdt jeg på å si. Hvilken dato du er født. Altså ikke årstallet, men for eksempel 30. juli eller 3. februar eller et eller annet. Så husk å skrive det også. Og så håper jeg å se mange av dere på kurs 20. april. Og jeg har så lyst til å hjelpe flere av dere fram med å realisere romandrømmen. Akkurat sånn som jeg, altså, kan du, for å si det mildt. Tusen takk for stunden. Selv takk, Erik, at du var med. Uten dere så hadde jeg jo ikke hva heter det? Uten at jeg hadde ikke hatt noe del, men nå er jeg sliten i hodet, kjenner jeg. Så nå er det greit. Tusen takk for inspirasjon, Silvi. Takk for at du var med, Ruth. Kjempestas. Og jeg blir på en måte så glad for at dere har viet tiden deres å sitte her og høre på meg. Og håper at dere blir med oss videre. Og tiden er nå. Jeg gleder meg masse. Vi snakkes. Ha det så godt.